bølgedal og så kommet opp igjen og blitt bra, eller hvordan har det vært med Harstad? Vi har vært nede i en bølgedal. Vi selv mener vi på tur oppover, og vi har hatt veldig mye uflaks i de siste kampene. Mange uavgjort. Ja, så for, sist også uavgjort, på hjemmebane. På hjemmebane, ja. 4-4 eller hva det var for noe. Ja. Ja. Og knepne tap på bortebane. Så, men vi står på. Står på og står sånn. Hva vil dere være fornøyd med her i dag? Vi er fornøyd med poeng i dag. Et poeng? Nei, vi går for, selvfølgelig vi går for 3 poeng, men det blir stikktøft. Hva dere frykter mest med Alta? Hva dere frykter mest? Alta har jo vært et kollektivt veldig godt lag i år. De har så vidt sluppet inn mål. Så vi frykter kanskje hele Alta. Magnus Nikolaisen. Ja, frykter vi. 12 mål, toppskårer. Ja. Jeg vet ikke hva dere har skårt totalt, dere. Vi er det tredje mest skårte laget i tippeligaen. Ja, ja. Så dere er gode å skåre dere også. Ja. Glimrende, vi regner med at dere kommer opp etter kampen, så Harstad-Vælinga får høre hva du sier. Ja, heller at Ole kommer på. Ok, strålende. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Jeps. Ja, Øystein, vi skal få på deg headsetet, så regner med at det kommer en Alta. Ja, vi kan ta Alta også, de kommer opp hvert øyeblikk her. Det er jo, ja, Øystein. Ja, jeg kan si at Harstad skåret 16 mål i avdelingen, er det så? Eller de har i hvert fall... Ja, 16 mål, og Magnus Nikolaisen fra Harstad har skåret 12 alene. Vi har fått med oss opp her Tor-Erik Nome, som er deres talsmann, Tor-Erik Nome. Du begynner å bli sånn fast gjest her oppe foran kampene. Yes. Harstad, er dere livredd? Er dere litt redd eller ikke redd i det hele tatt? Nei, ikke livredd, men det blir en spennende kamp. To lag som ønsker å spille fotball. Jeg tror det blir en underholdende kamp. Ja, de spilte bra mot Bull. Jeg så den kampen der. Det er et bra spillende lag. Ja, de ønsker å spille fotball og gjorde en veldig god kamp bortemot Raufoss. De, i stor del av kampen i Raufoss-salen så var de bedre enn Raufoss. Men tappte knepet 1-0 der, så det er et godt lag. Men vi ønsker å ha høyt balltempo og bare aggressivt presset, så tror vi skal klare å dra i gang der. Og i Finnmarkshallen så skal man være sjef. Ja, man lar seg ikke spille ut av laget om den kommer fra Harstad eller hvor den kommer fra. Nei, vi skal ikke låne bort badene til noen i vårt eget badekar, som Ivar Morten sa. Men er dere allerede begynt å tenke på Haugesund-kampen borte i fjerde runde i Køppen, eller? Nei. Dere snakker ikke om den overhovedet? Nei, begynner på mandag med den. Begynner på mandag med den, slående. Ja. Vi forventer at dere gjør en bra kamp her. Yes, det forventer du det samme? Ja, vi forventer det. Stolve, takk skal du ha, Erik. Ja, Øystein, vi kan ta lagoppstillingen. Du kan ta hjemmelaget Alta IF først. Ja, jeg skal bare... Jeg sa at Harstad skåret 16, men han skåret 19 mål. Han slipper inn 16, og det blir altså 3 plussmål. Ja. Og mens Alta har 33 skåremål og 7 innsluppte, så de har 26 pluss. Men glemme alt det der, det har, betyr ingenting. Det er bare statistikken, og en ny kamp kommer. Det var det jeg sa, alltid det neste kampen som er viktig, så det er den her i dag. Starter klokka 1. Fortell. Ja. Alt er i at han stiller med Lukas Jarosinski i mål, back 4 med Jørgen Rikardsen, Mats Frede Hansen, Andreas Markussen og Martin Nordby. Så har man en midtbane med Håvard Nome, Martin Mathisen, Dag Andreas Balto, Christian Reginiussen og Svein Ove Thomasen. Og så har du Magnus Nikolaisen som spiss. Hvordan formasjonen ser ut nå, det er jeg litt usikker på, men om det er en 4-3-3 eller en 4-5... 4-5, altså det er litt hvordan man ser det, ja. Men at Magnus Nikolaisen blir å være... på topp i Sega sitt skade eller karantenefravær, det er ganske sikkert. Vi vet at Alta IF har et nesten toppet lag. Det mangler en mann, og det er jo Sega som har vært outstanding, kanskje beste spiller totalt sett denne sesongen. Hva sier du om det? Ja, han har nok vært en av de beste spillerne i avdelingen. Altså, det er jo en tippeliga ADECO-spiller som vi har til låns her i Alta. Han har vært bygd seg opp, han hadde en litt trang start. Kanskje ikke rart nå gått over ett år med kneskade, men det er klart at nå ser man hva han begynner å vise. Han har vært avgjørende i flere kamper og har 3 gule kort nå, så da er det andre som får vise seg frem. Og det har jo vært styrken nå, at vi har jo hatt Lukas Jarosinski ute, vi har hatt andre gode spillere, vi hadde Håvard Nome og Christian Reginiussen ute. Og, så det, ja, det sånn er det. Det sånn vil alltid være at man mangler spillere. Harstad stiller følgende lag. I mål Emir Resulbegovic. Med seg har han Simon Johansen, Anders Jensen, Oskar Alvereng, Henrik Fjellstad, Jørgen Bakke, Daniel Edvardsen, Sondre Jakobsen, Anders Jørgensen, Hans-Wilhelm Villassen og Frank Balteskar. Med seg på benken Preben Madsen, Chris Wik, Erik Sund Karlsen, David Johansen og Edmund Schappi. Og jeg har sett at han skårer en del mål, Hans-Wilhelm Villassen, så... Det er en bra spiss, sies det.
Ja, han skårer vel mot Bull, og det, hvis du husker tilbake for et par måneder siden vi kommenterte Bull, og det var et lag, Harstad var et lag som imponerte oss. Jeg har sett Bull i en del kamper i år, og de har spilt jevnt med alle motstanderne. Unntaket Harstad, der de rett og slett ble spilt av banen, spesielt første gang han lå under 3-0. Og var, ja. Så for Harstad til å funke, så er det her ikke noe lett match, og det er ikke noe man sier. Altså, jeg vet, jeg har spilt selv, jeg vet hvordan det er å møte de her type lagene her. Harstad har et høyt toppotensial, og har de den dagen mot det, og i tillegg alt å slite, så kan det her... Ja, men det blir en artig kamp, tror jeg, for det er to spillende lag som ønsker å spille fotball, og skåre mye mål. Vi ønsker også lyttere og seere i Harstad velkommen til denne sendingen fra Finnmarksa. Det er altså Alta som leder tabellen. 9 kamper, 9 seire. De har 27 poeng, og de har målforskjell på 33-7 pluss 26, altså. På andre plass, nå skal det sies at Raufoss fikk seg 1 poeng i går. Og det var vel, de spilte borte mot, var det Fram Larvik eller, ja. Fram Larvik som Alta har hjemme i neste seriekamp. Yes, og det var altså, den kampen endte 1-1 etter at Raufoss skåret på overtiden, som jeg forstod. Ja, jeg satt og følte litt mer på oddsen faktisk, og der trodde jeg at Raufoss skulle dra i landet der, men så kom det en utligning også på overtid. Så ja. Nå er det jo Porsche da, som er nærmest Alta, med 6 poeng bak Alta, og har kun tapt 1 kamp, og det var her oppe i Fimmasand, og spilte 3 uavgjorte. Ja. Det er et lag som har vært, etter det, de har vært solid, og det, ja, det, med seier i dag, så er Alta en 9 poengs ledelse ned til Porsche, men det er lenge igjen, så... Ja. Porsche som vant borte 1-0 mot bondlaget FK Tønsberg i går. Ja. Så der er situasjonen. Vi kan ta tabellen litt lenger. Vi har på foreløpig i hvert fall på 9. plass. Det er Harstad med 10 poeng og 3 pluss mål. De har gå under 2. 4 uavgjort og 3 tap. På nederst, nest nederst, så ligger Bosekopp og nederst Tønsberg. Men nå fikk Tønsberg poeng i går, så de ligger nå... Altså, Bull ligger nå under Tønsberg. Bull som vant tappte 3-0 i går borte mot Valdres. Øystein, lagene kommer ut nå. Vi ser det at Alta stiller i sine vanlige gule blå stripete drakter. Blå shortser, blå strømper Harstad, som vanligvis spiller i gult og svart. De stiller i sine bortedrakter nå. Det er helt rødt med gule strømper og svarte shortser. Og vi kan ta dommertrioen der. Det er vel Ballovare som dømmer. Vegard Ballovare dømmer, og så er Tom Olav Johannesen og Levi Jonsen på linjen. Så, ja. Jeg har ikke noe kjennskap til dem, men det går seg sikkert. Ballovare har dømt flere kamper, blant annet Bull. Vi har sett han har dømt her i år, og det er en dommer som kommer fra Skjervøy. Og med seg på linje har han i hvert fall en fra Hammerfest, og hvor han andre kan er, siste kan er fra, det vet vi ikke riktig. Vi gjør klar til kampstart. Det er altså en for Alta en kamp som... Er det sånn at man går rundt og venter på at Alta skal tape sin første kamp? Nei, det gjør man ikke, men det er vanskelig å si. Det er klart at det kan komme en smell hva som helst, men jeg tror ikke Alta er såpass bra nå at om det skulle komme en smell, så det er bare å se videre. Altså, husk på at de andre lagene må vinne alle kampene sine for å tette den luka. Jeg kan ikke se at Alta plutselig skal gå i en periode på 3-4 kamper uten å vinne. Det ser jeg ikke for meg. Nei. Alta som har toppskårer også med i dag. Men det er klart at man kan gå på blemme her og der. Det ser du bare i køppen. Vi slår Hønefoss her hjemme, og vi har slått Tromsø før. Altså, alt kan skje i fotball, og Harstad er et såpass bra lag at det kan. Men vi skal vente og se. Jeg gleder meg til kampen her. Det er artigere med de her kampene enn sånn som Strømskotse 2 var her forrige kamp, hjemmekamp. Og man ser etter ett minutt at det her blir enhetskjøring. Så det her... Vi ser at nå har de akkurat vært og trekt om ball og sidevalget. Kaptein på Harstad, han heter Henrik Fjellstad, spiller nummer 20. Og på Alta så er det som vanlig Mr. Markusen Andreas Markusen. Opprinnelig fra Harstad. Historisk sett, så er, vi ser de siste 15 årene, så har det her vært et sånn toppoppgjør, eller... Alltid tette og artige oppgjør. Jeg har vært med på mange av dem selv, og de første 5-6 årene jeg var med på A-laget, så hadde vi nesten et Harstad-kompleks. Altså, vi slet kraftig mot dem, så løsnet det litt rundt 2000, og så klarte vi å knekke koden og slo dem som oftest. Men Harstad var alltid en vanskelig motstander, både borte og hjemme.
Harstad har vunnet ballvalget, spiller fra høyre mot venstre i Finnmarkshallen. Veldig lite folk i Finnmarkshallen i dag, skuffende til tross for at Alta leder serien soleklart. Men det er søndag, og det er midt på dagen, klokka er ett. Ja, det har mye å si, så det, men det stiger på litt grann her. Kampen er i gang. Harstad har startet med ballen. Spiller som sagt med fra høyre mot venstre, slår en passning opp imot Alta sin banaldel. Den går ut til innkast for Alta. Det er Jørgen Rikardsen som skal ta det. Rikardsen som har vært strålende for Alta i mange kamper i år. Og vi ser også allerede nå at en duell på midten hvor Christian Reginiussen offrer seg og får frispark i kamp med Daniel Edvardsen. Christian som har vært outstanding i år, han har vært, altså han er, bunnivåen altså, er veldig høyt. Han leverer veldig sjelden kamper som er veldig dårlig. Så han har blitt veldig voksen og god i spillet sitt. Mats Røde Hansen slår en lang passning hvor han ikke treffer på den, men Christian Reginiussen vinner i neste trekk. Rikardsen finner ikke noen å slå til der oppe. Vi ser at Alta tvinger seg gjennom på sin venstre side. Slår dem i bakrom fra Rikardsen, men der er ikke Balto, og det blir utspill fra keeper. De kom i to benken til Alta, men Jonathan Linnes på, som andre keeper i dag, Espen Jonsen, Mikko Måse, Vebjørn Skorpen, Kim Steve Knudsen, Håkon Berge tilbake etter langt skadeavbrekk, knekt arm og Even Sjøgren. Så Alexander Solberg fikk sin hjernerystelse på trening på fredag og ikke med på benken. Det har vært veldig god Alexander i siste. Alexander som sier han er klar til fjerde runde kampen mot Haugesund på, i Haugesund først kommer det onsdag. Oskar Alvareng slår oppover. Harstad vinner ballen. De slår den høyt i lufta, opp i takbjelkene, og der skal ballen droppes. Det er jo sånn når man spiller innendørs at ballen blir droppet ned til en Harstad-spiller her, som har spent den i taket. Eller motsatt, det er Alta som gjør det. Alta som får ballen, og så slår de den bare tilbake til motstanders keeper. Det er sånn det når man spiller innendørs, i hvert fall i Finnmarkshallen. Ja, det er ikke så ofte den går i taket, men det var en avklaring rett opp, så det var greit med dropp. Vi ser at Balto vinner på midten, men Harstad prøver å komme seg gjennom i midten. Mats Frede Hansen slår til Svein Ove Thomassen. Svein Ove Thomassen som slår den fint over til høyre. Martin Mathisen som må dukke, og ballen går utover sidelinja. Det kommer liksom litt sånn bakifra fra han, sånn at han får ikke kontroll på det. Vi ser at det slås inn mot Alta sin 16 meter. Der er Lukas Jaroszynski. Jeg mener at han er divisjons desidert beste keeper. Han har jo vært outstanding, og han har jo... Spesielt i enkelte bortekamper, så lyn, jeg så lyn på alt, møtte lyn borte, og da var han jo, har han matchvinnerredning på 0-0, som gjør at Alta får det første skåringen der, så er det ledelse, og man ligger ikke under 2-0. Så han har vært bra, det visste han i fjor i Adeccoligaen også, han var en av de bedre keeperne i Adeccoligaen. Villassen, han river og sliter i Nordby, men Alta IF tar kontroll på ballen inn i egen 6 meter, og Nordby får den tilbake. Slår fint opp gjennom linja til Martin Mathisen. Martin Mathisen kan slå i bakrom mot Nikolaisen. Nikolaisen demper den, men Alta vinner ballen tilbake. Balto som... Balto er borte i ballen, og det blir et innkast for Harstad på 15-16 meter fra egen dørlinje. For vi trekker før, det er bra bevegelse av Magnus Nikolaisen. Han kommer imot, og så stikker han. Han gjør en motsatt bevegelse som gjør at stoppen kvitter seg med stoppen, men... Passningen blir ikke slått langt nok i bakgrunnen. Vi ser Svein Ove Thomassen følge ballen, og så skyter Svein Ove og skyter i mål! Det er jo en stor, stor misforståelse mellom keeper og midtstopper i Harstad. Alta skårer allerede i det fjerde spilleminutt 1-0. Svein Ove Thomassen, og det er gratis. Sånn gjør man ikke mot Alta IF, ustraffet i Finnmarkshallen. De blir usikre på hvem skal ta ballen, det er keeper, det stopper, og begge blir stående, så Svein Ove oppfatter det og setter i mål, så det... God start for Alta. Jeg snakket med Svein Ove. Jeg sa at du skårer to i dag. Jeg sa faktisk det, men vi får se om han har begynt bra. Ja, i hvert fall Svein Ove Thomassen. Akkurat når vi spilte 4 minutter av kampen, så stikk han igjen alene med keeper. Så knall han var ned i hjørnet. Keeper blir stående når det tilbakespillet kommer. Det var et alt for svagt tilbakespill, men samtidig også et keeper burde vært litt lenger ute der. Men ok, det var en tabbe defensivt for Harstad, som sender Alta i ledelsen.
Nikolaisen står i offside når oppspillet kommer, og det er altså nummer 20, Henrik Fjellstad, kaptein på Harstad-laget, som akkurat nå litt ligger på knæ og holder seg, men han er akkurat nå oppe igjen. Det var en liten kalddusj, tror jeg, for Harstad i Finnmarkshallen der. Fra alt det sine øye, så er det akkurat det der man ønsker tidlig scoring, så man får ro av det, og motstand for Harstad da. Som de sikkert hadde ønsket å holde tett lengst mulig, så satse på litt overgang, og, men kampen er ikke avgjort på noen måte. Ja, vi ser jo det, de driver fremover, men de prøver å slå gjennom uten å lykkes, og Harstad spiller nummer 25, Oskar Alvareng, han får ballen oppover. Man vet alt, og de kommer til å skape mer i denne kampen, så det er klart at hvis Alta får en scoring til, så... Så det er et innlegg som Lukas Jasinska har bra kontroll på. Ja. Men klart, blir det 2-0 og 3-0, så klart, da blir det tøft. Men 1-0 etter 4 minutter, ja, vi har sett før at det kan vende, for å si sånn. Ja. Tilbake til det at alle går og venter på et tap. Altså, det er klart, du må ikke tape. Hvis du klarer å nullstille, som alt har vært god til nå, klarer å nullstille til hver kamp, ta en kamp av gangen og være god i hver eneste kamp, så klart, da kan du holde på lenge uten å tape. Arsenal gikk gjennom Premier League uten å tape, det er altså uten sammenligning for øvrig, så. Vi ser at Arsenal slår ballen langt oppover. Så prøver de å hede gjennom. Det er spiller nummer 7 som prøver det. Frank Balteskar, men han lykkes ikke, men får ballen tilbake igjen. Får på seg Martin Mathisen. Fjellstad slår den inn på bakstolpen, og der har Alta Jørgen Rikardsen. Og så Jørgen Rikardsen får innkast imot seg. Det er Harstad innkast på høyde med Alta sin 16. Harstad kommer nok til å slå den inn i feltet, det gjør de ikke. De prøver å komme seg, de er et småspillende lag, et bra lag ser vi. Hedder de inn i feltet, men Markussen hedder utover. Og så får Alta tak i den, gjør de det? Ja da, de slår den utover, men Harstad biter seg fast inn i 16 til Alta der. Ser teknisk lag. Ballen er ute, og det blir innkast for Alta. Harstad som har fostret mange gode fotballspillere. Ikke bare Magnus Nikolaisen her, de har mange gode. Jim Johansen som spiller i Bodø-Glimt, og ikke minst Kim Bendiksen som spiller i Tromsø. Ja, går du noen år tilbake, så har du har jo Runar Nordmann, som var en liten periode, husker jeg, når vi møtte han tidlig, slutten av 90-tallet. Olav Råstad spilte der. De hadde mye, mye gode spillere. Jeg husker Runar Bjørkelund som sto under noen kamper for der, i 2005 og spilte der. Da leide vi han inn som keeper. Han var en bra keeper. De hadde i mange år der. Så det var et godt besatt lag. Og jeg håper Harstad er tilbake. Både Harstad, Mjølner og de her litt større plasser i Norden. Vi trenger dem som gode andresjonslag. Kommer Alta på løp på Balto, så slår han inn i feltet. Blir en dårlig passning innover, men Martin Mathisen blir skudd i ryggen. Han får ikke frispark, kanskje han burde ha det. Dytt i ryggen, men i hvert fall Harstad som får frispark nede ved sitt eget venstre cornerflag. Innkast, ja, for å være på det siden. Mats Fredrik bare slår ballen inn på denne siden. Alta får innkast. Vi er 5 meter inn på Harstad sin banehalvdel på høyre siden. Nordby som kaster til Svein Ove Thomas, og Svein Ove Thomas som prøver å flikke Mathisen, men ballen blir for unøyaktig. Harstad prøver mot Villassen. Villassen i kamp med Mats Frede Hansen. Hansen han vinner den, og bare slår den til innkast. Vi ser jo det at Harstad, de har mye å fare med teknisk hvertfall. Vi har ikke overrasket, som sagt. Vi har sagt før at vi har sett den før i år. Da var den veldig god. De ønsker å spille, og på sikt så utvikler det jo. De kunne selvfølgelig ha dunket bare og ikke prøvd å spille, og karrer kanskje litt flere poeng til seg, men på sikt så tror jeg Harstad vil få godt betalt for den måten de spiller på. De klart 4-4 hjemme mot Tønsberg er jo, altså det er jo sånne kamper som Harstad bør vinne for å slippe det der nedrykksspøkelse hele tiden hengende over seg. Distansert seg fra botten der. Og jeg trodde virkelig at de har vunnet en kamp siden sist jeg kommenterte den. Så det er mye knepende tap, slitt med å avgjøre kampen. Slepp inn også ganske mye mål. Og det er klart at Harstad, får de til det her spillet som de har visst nå i begynnelsen, så går det ikke an i hvert fall å slippe tidlige mål inn mot topplag. Det går ikke an. Det blir vanskelig da. Litt tilfellighet også i den situasjonen der. Så husk på at Svein Ove er jo en bra spiller. Han oppfatter den der kvikt, den der situasjonen. Den blir jo straffet maksimalt der i den situasjonen. Vi ser at Alta kan vri spillet over mot høyre.
Mats Frede kan ta med seg Nordby, Nordby på høyre. Mathisen kan gå på et løp. Balto kommer i støtte innover. Så prøver noen gang Balto å ha barn på 16, så skyter Balto. Han skyter sides for noe. Et bra skudd, men det blir litt for mye strømpetreff på det. Ja, men Balto har et vanvittig tilslag. Det har han vist med begge fotene, så... Ja, det er greit forsøk. Det er Nordby som tråkler seg innover. Skal kanskje se at han tråkler seg utover og kommer til legg i stedet, men... viktig å få Nordby med som høyreback opp i offensivet, for han har ekstremt mye å by på offensivt. Alta som leder 1-0-skåring, og det er etter 4 minutter ved Svein Ove Thomassen etter en forsvarstabbe i Harstad. Harstad kaster hjemover. Tilbake til egen keeper Resulbegovic. Så ser man veldig lang løsning. Det gjør han der inn på Alta sin banaldel. Mats Frede Hansen går opp i lufta. Mats Frede vinner den. Heder den oppover, men Alta vinner ballen igjen. Innover på banen så er Mathisen god der. Han slår den mot... ja, vi ser at Alta gir folk på å dumme seg litt ut defensivt, men Mats Frede Hansen, han er helt resolutt. Ja, det er unødvendig passning av Martin Mathisen der, som... ikke skal slå et stit i det hele tatt. Han har alle andre muligheter, men slår den inn der den ikke skal. Så. Men resolutt av Mats Frede som er kontant i avklaringen. Vi ser Villassen gjør en strålende jobb der inne. Så kan de få straffe, det får de ikke. Det var et klar dytt i ryggen, Øystein. Ja, hadde det vært motsatt vei, så tror jeg jeg ville ha ropt på straffe, uten jeg skal si at det er det, men om han har blåst der, så hadde jeg faktisk ikke sagt så mye til det. Om han som rygger i han, eller om det er motsatt, det er vanskelig. Jeg hadde hatt reprise, men mitt første inntrykk er at der kan han blåse. Ja, det ser ut som Harstad-spilleren får en Alta-spiller i ryggen på 5 meter fra Alta sitt mål, og jeg tror nok også Alta-spilleren ville ha ropt på straffe, og det ser vi også at Harstad-benken, de roper litt på straffe der. Harstad gjør en mannsjobb på midtbanen. Det er spiller nummer 15 som driver svært bra der, Sondre Jakobsen. Men Alta kommer på siden. Kan de komme på overlapping? Men Svein Ove Thomassen er litt for fiks. Svein Ove kan ta med seg Kristian Reginiusen, det gjør han. Håvard Nome på midtbanen. Mathisen blir tvunget til å spille bakover. Og ja, Harstad jobber hardt defensivt, Øystein. Ja, egentlig ikke overrasket over kampbildet. Det er gjenspilt. Alta har som sagt skåret det ene målet på en forsvarstabbe. Men Harstad, du ser når de kommer opp, de har kvaliteter i laget. Og det overrasker oss ikke, vi som har sett dem som sagt før. Vi ser det for eksempel Hans-Wilhelm Villassen som er spiss som nummer 10 på ryggen. Han gjør en mannsjobb på topp der. Han jobber knallehardt. Alta driver med småspill på egen banehalvdel. Det er sånne passninger som nesten når frem, og så blir de i tvil. Hva bør de gjøre, Alta, der? Altså, man ønsker jo å spille seg ut bakfra, for det å begynne å dunke opp, det er ikke noe, men de der 50-50-passningene som kan bli brutt, og dem bør man ikke, da bør man heller legge den trygt opp. Harstad kommer nok en gang opp på Alta sin banehalvdel mot Alta sin 16 meter. Klarer de å slå inn i feltet, det gjør de der. Og den går på bakstolpen, og så blir det litt sånn uoppmerksom Alta der på bakstolpen. Ja, det er en stor sjanse til Harstad der. Det er marginen som gjør at de kan få avsluttet på mål. Men der kan Alta komme hardt på høyre siden. Martin Mathisen på en kontring. Gjør de det hele hjertet. Alta 4 spillere oppe. Håvard Nome. Kan slå igjennom, men Svein Ove Thomassen har ikke sjans å nå den. Harstad jobber godt defensivt. De jobber godt defensivt, og de ser faktisk bra ut offensivt også. De hadde den der mulige straffe, altså 50-50 straffe, og de hadde den nå som er, det er en som sniker seg inn på blindsida til Martin Nordby, og det er en sprett rett for han skal ta den, og hver for det, så han kunne sotte den. Han sette den høyt over dem, men det er en potensiell stor sjanse. Så Harstad har vært minst like god som Alta i åpningen her. Men de ligger altså under, det er Alta som leder. Nome vinner banen på midten. Men vi ser at Harstad jobber godt defensivt også fra midtbaneleddet. Og Alta blir tvunget ofte til å slå bakover. Men Alta har jo selvfølgelig mye i kroppene sine. Så de har vunnet 9 av 9. Og vi ser også der at det er svak passning. Men nå vinner Alta ballen tilbake igjen.
Det er Balto. Balto, hva gjør du? Balto velger å skyte det, gjør han der, og så får keeperen. Og keeperen gir tur, men fanger den. For det er et bra skudd fra Dag-Andreas Balto. Ja, det er bra. Han tråkler seg innover. Jeg tror han skal skyte først, men gå videre. Og så har han et skudd, for han er kapabel i å score fra det holdet. Så er det jo det med Alta, har jo, trenger jo færre sjanser enn mange av de andre lagene i en divisjon for å score. Og det er selvfølgelig ikke bare flaks, det handler om, at, om dyktighet i angrepsledet. Så det må man også ta med i betraktningen her. Vi ser at Alta jobber hårdt defensivt, de får tak i ball. Så går den til Nikolaisen, som er fra Harstad. Alta slår seg innover på ball. Kan Alta slå over mot høyre til Balto. Balto kan bli litt trangt der, men Balto vinner ballen tilbake. Balto gjør en hel jobb der, og Alta har to mann over på venstre. Der får de ikke ballen. Kristian Liginjussen klarer å få den likevel fremover. Sein-Ove Thomassen blir holdt igjen der. Og så blir det slått et helspark ut i siden, og så slås det inn i feltet. Men blir unøyaktig, og Harstad får avklart. Kristian som slår en dårlig passning egentlig. Det ruller under foten på Harstad-spilleren, som gjør at Alta får opprettholde det angrepet sånn han har suttet i gang. Men så er litt, kanskje litt tendenser nå. Alta begynner å bli litt giftigere fremover. Hansen freder med han slår videre, men Alta spillerne kommer tett i hverandre. Men Håvard Nome vinner første ball, og så vinner Kristian Liginjussen andre ball. Og så er det en Harstad-spiller som ligger nede, men sier Nove Thomassen har ballen, så skyter vi Nove Thomassen. Men det blir et lumpeskudd som går rett i keeperen i handskan på Harstad-keeperen. Vi ser at trener Jakobsen han roper, vi holder oppe det her. Det er viktig for Harstad å ikke havne under 2-0 her. Han ber også om at spillerne på Harstad skal være nøye. Kommer Alta oppover med Dag-Andreas Balto. Vi ser at han finner hverandre i mellomrommet, men Balto han litt slurvatt der og mister ball. Andreas Markussen får avklart rett foran Hans Wilhelm Villassen, og det blir kast for Harstad. Alta stiller småspill, det blir litt for knuslet, og det er Balto som mister den. Villassen, hva gjør du der? Får du skutt fra 16? Det gjør du ikke. Kristian Reginiussen vinner ballen og kan komme oppover. Alta har fire spillere oppover, over til Mathisen på høyre. Får Alta en overgangsmulighet her, så slås det inn i bakrom, og så blir det dømt offside på Sein-Ove Thomassen. I så fall bare 2 centimeter, og Alta blir avlåst. Det er potensielt en fare for Harstad, det at det er greit at du skal spille, men du blir tatt med så mye folk opp i banen i ballbesittelse, så er Alta et godt kontringslag, og jo lenger ut i kampen blir, og jo slitnere beina blir, så kan det være at man ser at de går opp i liminga. Det er ikke sikkert, men jeg bare advarer mot det, for jeg ser tendensen der at de mister ballen der, og da er liksom siste mann forsvaret, altså da er det 3-3, eller 4-4. Balto slår en fin ball over til høyre. Martin Mathisen kommer, Alta har 3-4 spillere oppover. Og så slås det innover mot keeper, og det kommer for langt inn, og Nikolaisen når den ikke, og det gjør keeperen for å sette i gang kort. Så en liten situasjon her hvor Frank Balteskar, de springer i hverandre, han og Nordby. Nordby dett, men får ikke noe for det. Men Balto, holder han for lenge ballen i fotene, synes du, eller? Både ja og nei, jeg synes han har vært egentlig bra. Han har vært beste offensivspiller nesten vår i dag. Han har en par situasjoner, han har holdt litt for lenge, men han har vært involvert i stort sett det meste som har skjedd fremover. Han er jo en spiller som liker å holde litt på ballen, så han gjør fremskritt hver kamp, synes jeg ser han. Han blir farligere og farligere som avslutter og som midtbanespiller. Kommer Harstad inn mot Seisen, så skytes det fra hold. Og så klarer det, så skårer Harstad! Det ser et duppskudd fra høyre. De skårer med venstre. Det ser ut som Lukas Jaroszynski skal ta den. Og så dupper den ned foran handskene hans over. Og når vi har spilt nå i det 20. spilleminuttet, vi har spilt i 19-15, så skåres det altså fra Harstad. Overraskende skudd fra ca. 20 meter. Ja, det tråkler seg innover og legger den. Jeg trodde, når jeg ser utgangen, så tror jeg Lukas Jaroszynski skal ta det, men den får en sprett som gjør at den går over handskene hans. Så fikk jeg ikke med meg målskåren, gjorde du det?
Spiller nummer to, Simon Johansen, får den skåringen der, mens Alta får frispark. Så altså 1-1. Da kom Harstad seg inn i kampen igjen, og ja, for å si det sånn, det ikke ufortjent. De har hatt en par fine sjanser. Ja, nei, det ikke noe at det står uavgjort etter 20 minutter spilt. Hvis du ser det isolerer seg på kampen, så det for så vidt greit. Ikke bra av Alta som slipper innover en, jeg vet ikke om han venstrefot, det ser sånn ut i hvert fall. Ja, da, slipper han innover mot skudd i stedet for ledig utover. Simon Johansen altså som skårer i det 20. minuttet står 1-1. Så kommer den et skrudd frispark innover fra Håvard Nome. Den går helt utover til Markussen. Markussen bare slipper den ut til innkast for Alta, nesten nede ved Harstad sitt høyre cornerflagg. Klart i situasjonen der med innoverskudd på corner og frispark, så merker man at Sega ikke er der. Sega er jo den desidert beste hodespilleren man har, og nå har man ikke den styrken der. Alta får corner fra sin venstre side. Det er Kristian Reginiussen som er der oppe og skaper uro i Harstad sitt felt, og de gir corner. Men det er klart at Alta hadde jo noen avslutninger, i hvert fall fra 20 meter, og hadde flere skudd på mål. Men når ikke det vil seg, så er det ofte at det kommer et mål imot. Ja da, vi ser fremover. 1-1, en artig kamp. Kommer Alta opp inn i feltet, og så klarer Harstad å få avklart det, gjør det. Villassen som avklarer langt oppover mot Alta sin banehalvdel, og så er det litt misforståelse der. Og så stuper Harstad inn på Alta sin banehalvdel. Over til venstre, det er Villassen som har den. Så prøver han å gå gjennom to Alta-spillere, og det klarer han jo definitivt ikke. Men han får ballen tilbake via dommen, skal han score på den, og så skyter han til sides. Stor sjanse for Harstad på hvor dommen i hvert fall er borte i ballen. Tror jeg dommeren er mest glad for at det ikke blir mål, for der er Alta i ferd med å sette i gang en kontring, og så står han i veien. Men det er avklaring etter det corner, og så er det Martin Mathisen og en til, det er Jørgen Rikardsen som ikke klarer, og de er to mot en, og ballen spretter, og de blir ikke enige hvem skal ta den, og det gjør at det blir en uavklart situasjon. Der må man være, en må ta ansvaret der, og det, ja, kampen lever. Magnus Nikolaisen har den høyt oppe. Det er ikke Harstad sine bortedrakter han spiller i. Nå ser vi det. Han spiller med Alta sine. Han spiller Alta sine reservedrakter. Alta sine bortedrakter. Skal vi se om Alta kommer seg inn her? Alta kan få en corner fra høyre. Han stiller Alta sine reservedrakter. Det er vi gjort oppmerksom på nå fra publikums side. Ja, det har vært overraskende som Harstad spilte med Alta-posten på ryggen. Ja, jeg så ikke det, vet du, når man så hit. Men nå når man kommer nærmere og begynner å kikke etter det, så viser det seg at det er jo Alta sine bortedrakter. Så Alta vinner uansett, er det noen som sier det. Harstad har fått corner mot seg. Inn i feltet til Harstad. Nordby slår den inn i feltet. Det blir headet utover. Anders Jørgensen får frispark for Harstad. Nå lever denne kampen på alle mulige måter. Ja, da kampen lever. Nå har det vært en del sånn avklaringssituasjoner. Oi, det er Lukas Jovsinski som har skryttet før. Sånn. Ja, vi har skryttet av han før kampen om at han er divisjons beste keeper. Men nå har han hatt en liten keepertab, selv om ikke den er stor den han slipper inn der. Han har egentlig kontroll på skuddet. Ja, altså litt tilbake. Alta har hatt en del dødballer nå, og det har endt med at... skal vi ta det her? Kristian skyter. Han skyter rett på keeper. Men keeper slipper han også, ser jeg. Ja, da, men han ser at det ikke er noen som kobler ut. Men litt tilbake. Alta har hatt dødballer, og der har Harstad hedda unna. Avklaringen har alltid landet på en Harstad... fot, ikke sant? Og Alta står igjen med to der begge to ligger bak Harstad sin spiller. Der ville jeg hadde en Alta-spiller foran, altså det avklaringspunktet til Harstad som gjør at man kunne ha sluppet de der situasjonene. For det har blitt farligheter når på Alta har egne dødballer, så de avklaringene har truffet Harstad-spiller i stedet for Alta-spillere. Mats Rede Hansen har barn, litt forsvaret til Alta. De blir stadig vekk snappet de flate passningene som kommer, og Harstad kan få en fin mulighet. Kommer det skudd der? Kommer skudd i mellom fota på en Alta-spiller, Mats Rede Hansen. Og den som skyter er Frank Balteskar, men den går inn til keeper. Nå synes jeg Alta bommer på mye av oppspillene sine. Ja, det her er jo ting man har vært forskånet i tidligere i sesongen, altså den type der. Så de sjansene som er kommet mot har kommet stort sett av at motstandslaget har gjort en kjempegod prestasjon. Altså nå hadde et par tilfeller der det er oppspill bakfra, som man blir for naiv, man blir for... Skal gjøre det for fikst, som gjør at Harstad får komme, og nå alt er på vei fremover, så det må skjerpes. Det går ikke av seg selv, det er bare at de finner ut tidligst mulig. Strålende passning, Balto på høyre sida.
blir det slått inn I feltet, og så blir det hedda bakover, og så blir det hedda bakover videre, og Harstad får tak. Jeg synes det virker som at Harstad litt mer aggressiv I mange situasjoner enn Alta-spillerne. Ser at Harstad får frispark der. Martin Mathisen som for sen I duellen med Ede Balteskar som der, ja. Virker som at de virkelig har fått trua på det her, Harstad. Det her kan gå. Vi har spilt I 25 minutter nå. Det står 1-1 her I Finnmarkshallen. Jo da, det Harstad som vi har sagt før, det et bra lag. Så det klart de kan slå alt der I Finnmarkshallen. Ikke frispark der, det enig. Ropes for frispark, men det jo Alta-spilleren på ballen der, det ser vi klart og tydelig. Men der det frispark. Den ikke noe å diskutere. Det Balto som alt for sen inn I den duellen der. Det Anders Jørgensen som får det frisparket. Kan de komme inn med mer folk Harstad inn I målgården til Alta, inn I 16 meter. Det blir svingt med venstrefoten denne gangen også. Og se om det blir bedre om at Harstad må trøkke til inn I 16. Kommer frisparket innover. Og der ute Martin Nordby som god I lufta. Og får den til Martin Mathisen. Og så det kamp mellom Harstad-spiller og Magnus Nikolaisen. Magnus Nikolaisen kan slå den I støtte. Vel å gå innover til Martin Mathisen. Se nå om jeg får den. Alta bruker litt mange touch kanskje, men til Christian Reginiussen. Christian Reginiussen vel å slå over. Simon Johansen borte I den, men Svein Ove Thomassen får den. Svein Ove Thomassen som kan slå den. Ja, han velger å slå den tilbake til Balto. Alta velger å begynne på nytt igjen. Ja, den ligger etablert nå, Harstad, så det ligger etter å bevare ballen I stedet for å bare slå den opp for å miste den. Harstad har vist seg som et bra kontringslag til nå. Nå får den, slår den over til Rikardsen. Rikardsen slår den til Thomassen, som skårer 1-0-målet. Nå med får den igjen. Litt for sakte der går det. Se nå Thomassen prøver å vippe den inn I 16 meter til Harstad, men det går ikke. Ja, det for trangt der, så må prøve å brette ut spillet litt. Få fart på ballen og så prøve å få med, dytte opp Martin Nordby og komme til legg. For nå det Harstad ganske langt inn på Alta sin banehalvdel. Inn på deres egen banehalvdel. Så det Hens. Det Alta som får frispark. Det betyr at Nome skal gå og slå den. Fra denne situasjonen har Alta skåret flere mål denne sesongen her. Ja, og veldig mange av dem Sega skårer blant annet mot Haugesund etter 20 sekunder. Ikke Haugesund. Sånn, nei, mot Hønefoss, unnskyld. Så, men det litt av nøkken som jeg sier. Dytte Nordby opp. Nordby har jo, jo egentlig en kantspiller som omskolert I back. Han har en ekstrem, altså det å komme seg ned til Dørling og få slått 45. Jeg tror det viktig nå å prøve å få brett ut. Rettet ut og fått med spesielt Martin Nordby. Der kommer frispark inn på bakstolpen, så går Nordby ut og så heddes det inn I feltet, og så klarer de ikke å få tak I den, så gjør de det der, og så skåres det, men så blir det dømt imot Alta inn I feltet, og det blir frispark til Harstad på egen 3-4 meter. Alta sluten I tverliggen, I stolpen og inn I mål, men det blir blåst I den der situasjonen etter at skåringen kommet. Jeg synes det ser billig ut. Nå prøver jeg å ikke se meg alltid I før, men det kan være at jeg ikke har sett noe, så jeg modererer meg litt, men det var ikke noe jeg satte ikke gjennom den følelsen at det var frispark, men det blåst, og der kommer det en sjanse etter en dødball, den første etter dødball. Vi har hatt en 3-4 til nå I kampen. Alta vinner ved Christian Reginiussen, men Harstad vinner andre ballen. Blir de tvunget til å slå den bakover. Rikardsen går opp I duell, og så får Harstad tak I andre ballen, og så slås det ut I høyre. Christian Reginiussen I duell med en Harstad-spiller, og Christian Reginiussen kommer ut med ballen I beina. Til Balto. Balto slår den innover mot Magnus Nikolaisen. Nikolaisen får tak I den til Svein Ove Thomassen. Kommer Svein Ove Thomassen selv, så slår han til Magnus Nikolaisen, men det blir litt for dårlig touch på Svein Ove, og den går helt inn til Harstad-keeper. Ja da, men tendensen der, altså det Kristian som vinner en ball der nede, og så ender han opp på Stagas Balto som slår en god passning opp til Magnus som klarer å snike seg fra stoppen og få flikka igjen, og så det en litt for hard passning fra Svein Ove som gjør at det ikke blir noe ut av det, men det tendensen. Langt utspill fra Harstad-keeperen igjen. Nome går og setter den til Reginiussen. Reginiussen beiner den til Svein Ove Thomassen som får... Ja, han kommer fra offside, vinker I hvert fall linjen. Ja, det helt rett. Jeg ser det. Jeg tenkte når han
Han kom fra soleklar også, så den er ikke noe å diskutere. Harstads sentralspiller nummer 9, Jørgen Bakke, slår den over til høyre der. Ser han hadde en veldig god fot. Han lurer, balt opp på siden, så kan han komme, og så kan han få sette den. Men det gjør han ikke, og så er det også inn i målgård på en Harstad-spiller. Vi ser der at Balto, han selger seg litt der, og det kommer en stor sjanse til Harstad. Ja, der er det bedre å safe, og så heller la den gå, og så komme seg opp i press og forlede, i stedet for å satse på, for konsekvensene av at du ikke rekker den, det er at han får føre i 20 meter innover mot 16 meter til Alta. Så det, heldigvis for Alta, så er det offside der, men... ikke noe bra defensiv jobb av Dag-Andreas Balto. Alta vinner innkast, ja, på venstre sida sin, rett foran publikum. Står 1-1 her, vi har passert 30 spilte minutter. Ser at Harstad jobber seg nok en gang til å vinne den neste ballen. Alta prøver å roe ned med ballen i beina. Kristian Reginiussen prøver å nå i bakrom, men det gjør de ikke. I stedet for så er det Harstad som vinner ballen og slår den oppover mot Villassen. Så kommer Harstad med stort ettertrykk, slår dem oppover mot Alta sin 16 meter, men der har Alta Lukas Jaroszynski som går ut og fanger ballen i fast grep. Står altså 1-1 i Finnmarksvang etter at Alta tok ledelsen i det fjerde spilleminutt ved Svein Ove Thomassen, og i det 20. spilleminutt Simon Johansen som knall inn reduseringen 1-1. Er de godt nok trent, Harstad, til å ha så høyt tempo utover i matchen når du passerer 70-80 minutter? Jeg vil tro at de har. Så lenge du spiller godt, så er det jo noe annet når du blir spilt ut, sånn som mange av de lagene Alta har møtt. De har sprunget etter i stort sett hele kampen. Det er jo ikke tilfellet i denne kampen, og så lenge du er med i kampen, så er det... Harstad, liksom, jeg synes virker nesten best. Ja, det er skutt fra Villassen fra 23-24 meter som flakker. Keeperen får kontroll på den, men altså, ballen flakker så mye at den kan være skummel, den der situasjonen. Ja, han går jo på utgangen av skuddet, og så er plutselig skuddet 3 meter vekk fra der jeg trodde det skulle komme. Så. Kommer Mathisen inn i feltet, slår til Magnus Nikolaisen. Magnus Nikolaisen er mot dørlinja, så skyter han, og keeperen får tak i den. Brukbar sjanse til Alta. På en overgang. Ja, med gjenspilt artig kamp å se på. Synes Harstad ser veldig bra ut. Litt, som sagt, jeg sa før, jeg overrasker at de har mer enn 2 seire. For det, vi har sett dem nå snart i 3 omganger i år, Frank. Og det, ja, det har vært et bra lag. Jeg er helt enig, det er nesten ubegripelig. Er det sånn at Alta er såpass bra å møte, håper jeg si, sånn at det er... Så skyter Harstad, og så er det strålende redning fra et strålende skudd. Det spiller nummer 8, Daniel Edvardsen, som skyter fra langt hold. Keeperen har en TV-redning, går opp og holder ball. Ja, der igjen, så han skyter med yttersida, så han får en skru. Så ser ut som han har kontroll, men ja, Harstad er skummel frem på flere ganger. Synes Harstad er et av de bedre lagene som har vært her nå? Ja, det er klart. Vi har jo stort sett feidet over de lagene som har vært her med... Og det gjelder Porsk Grenland også, som har vist seg som et godt lag, så har det vært, vi har ikke opplevd, altså fått en sånn motstand som det er, det kun mot Hønefoss i køppen vi har. Men det liker vi liker tette kamper. De som har som å gjøre et spillebytte, det spiller nummer... Spiller nummer 11 som kommer inn på banen, vi skal se hvem som går ut. Vi skal ta og se om vi får se nummeret bak på ryggen, det spiller nummer 28 som går ut, og nummer 28, det er Anders Jørgensen, og spiller nummer 11 som kommer inn. David Johansen heter han. Det er nok en gang en dropp på Alta sin banaldel. Denne gangen så er det Harstad som skal slå den inn til Alta-keeperen, det er helt korrekt. Da blir det likadan som hvis det er Alta slo tilbake til Harstad. En spennende kamp, det er en artig kamp, en av de virkelig gode kamper som har spilt i Finnmarkshallen i år. En av de virkelig gode kamper, med to spillemessig gode lag. Ja, så vi sier at Alta ser litt tungere ut enn de har gjort tidligere. Og det er kanskje, og de har, er det 13 seire på rad man har? Ja, 13 av 13 mulige i 2013. Klart at å forvente at du skal være helt der oppe hver eneste kamp, det... Og så gjør Balto en feil igjen på egen banehalvdel, og så kan Harstad komme, og så skytes de på baksiden.
Og så klarer Mats Frede Hansen å få barn unna. Men Balto, det han gjør der, det der er slappt. Der er man ikke på stasjon overhovedet. Altså, det er gjort mer sånne feil nå i den første omgangen enn det man har sett nesten i hele sesongen. Og det litt av suksessformen har jo vært at, som jeg sa tidligere, at man har ikke slått inn mer mål enn man har vært nødt til. Klart, og begynner vi sånn som det der. Sånn som Dag Andreas sa der, han, Mats Frede hadde en, Jørgen Rikardsen hadde en. Altså, da får du et mål lettkjøpt imot, og det kan være nok til at du taper denne kampen. Ja. Harstad er såpass bra at Alta skal ikke ha mange sånne der før de blir alvorlig straffet i Finnmarkshallen. Ser også det at Harstad har bra fysikk, sånn at de ikke bare skubber seg på. Der kommer de oppover på Alta sin banalder, så slår de gjerne i midten, så kommer de inn, og så skytes det. Og det er Frank Balteskar som kommer på bakstolpen, og nå får de også corner. Nå velter de over Alta, Øystein. Jeg er litt sånn sjokkert her nå. Nei, ja, sjokkert. De kjører over Alta nå. Alta ser tamme og slapp ut, og sliter med å prøve å spille seg ut, og misslykkes gang på gang med det. Og det man får igjen da, det at Harstad kommer over hele tiden, og gjerne i overtall, så... Ja. Corner fra Harstad, sin venstre side, innoverskudd, der kommer den på midtstolpen, og så kommer Alta ut, og så kan den skyte. Kan Harstad skyte, den kommer nok til å slå den utover til venstre igjen. Slås dem inn, slås inn i feltet, og så heddes det, og så redder keeper. Det er Harstad som er klart nærmest scoring i Finnmarkshallen nå. En fin redning av Jaroszynski, dårlig defensivt spill av Alta. Ja, det ene er at man ikke henger godt offensivt ihop, men nå klarer man heller ikke å ta ut spillere. Det er stort sett hver gang vi kommer legge inn i feltet nå, så er det en Harstad-spiller som, som er først på den. Så, ny corner på bakstoppen. Henger en scoring i luften. Der heter de den til sides for mål. Og det henger en scoring i luften. Den kom ikke akkurat der. Vi har passert 36 minutter. Det står 1-1. Hvor Alta åpnet best, og Harstad har tatt mer og mer over. Og etter scoringen så synes jeg Harstad har vært best. Jaroszynski, han har slått inn en denne dagen her, hadde en par fine redninger ellers, han slår langt ut, Svein Ove Thomassen taper luftduellene, og så ser det ut som at Harstad vil mer i de der duellene. Det kan hende at jeg syns bare det, men jeg syns derfor det, at Harstad vinner flere dueller nå enn de taper. Ja da, de vinner mer dueller nå, og Alta ser ikke så bra ut som de har gjort. Men det, som sagt, det er en omgang igjen, og det har jo vært litt av Alta sin suksessformel for Alta en corner her. Ja. Altså kampen lever som Harstad såpass bra at i perioder kan de, sånn som det her nå, stelle i stand trøbbel for Alta, men det, en scoring til Alta nå, så kan det være at kampen snur helt, så det er åpent og artig enda. Alta får altså en corner, vi har spilt i 37 minutter. Håvard Nome skal ta den corneren, han kommer til å svinge den utover, Alta kommer til å komme med flere folk på løp her. Der kommer den og går inn forbi alle sammen, og så kommer den ut til Kamp, det er en Harstad-spiller. Harstad-spilleren som bare beiner den utover. Martin Mathisen har den, slår den inn i feltet igjen. Ingen Alta-spillere går på den, men Harstad bare feier den utover. En puslet passning fra Andreas Markussen som Håvard Nome ikke går til på, det er Harstad som får innkast. Fikk jeg egentlig det jeg etterlyste på offensiv dødball, at den offensiv markeringen er at Alta ser den stille en bak som tar sikring, og så stiller den andre seg foran Harstad-spilleren, som gjør at den avklaringen som kom, som tidligere har truffet en Harstad-spiller, treffer en Alta-spiller, som gjør at Alta kan sette i gang et angrep i stedet for å må dekke bakover. Kommer Alta ut på sin høyre side, flere kombinasjoner. Svein Ove Thomassen går innover, og så kommer det nok en dårlig passning, men så kommer det en god gammeldags turning, som Harstad kommer best ut av denne gangen her. Så slår de i bakrom, går den helt inn til keeper, det gjør den. Helt inn til Lukas Jaroszynski, og der ser vi også det at Alta står igjen med flere, altså med få spillere, sånn at Harstad vinner den ballen, så er det skummelt. Christian Reginiussen slår en ball over mot Balto, men der vinner Simon Johansen. Høyrebacken. Så får Alta frispark Christian Reginiussen. Ja, det er en bra jobb av Christian Reginiussen der. Han er ikke for taklingshet og leder spilleren, og enda med at han får frispark. Alta ligger hjemme med fem spillere der i den situasjonen der. Og det er en dårlig passning. Jeg har hatt Svein Ove som prøver å slå den tvers over det, og den blir brutt. Så, ja. Ja, Alta har fått frispark hvertfall. Andreas Markussen slår den opp imot Magnus Nikolaisen. Nikolaisen går ikke opp i duell med Simon Johansen. Simon Johansen hedder den til innkast for Alta. Magnus Nikolaisen som for øvrig har sett veldig lite til i denne kampen. Ja, de har liksom ikke, han har ikke kommet til sin rett nå mot sine gamle lagkompiser her. Altså Magnus har jo
Han har han spilt jo mye spiss i fjor da, og slet egentlig med det samme å involvere seg. Han har spilt mer kantrolle nå når Sega har vært tilbake, og det gjør at han kommer til mye flere sjanser for at han slipper å ligge og duellere mot de stopperne, sånn som han har måttet nå. Det ikke der han har sin styrke. Slår alt inn i feltet, der Nikolaisen, og der Kristian Reginusen i offside, og får avlåst frispark mot seg. Litt sånn mye småtråkling der Nikolaisen, men han er jo en sånn type at han kan jo plutselig dukke opp der inne, og så skårer han et mål. Ja, alt skriver aldri Nikolaisen. Det har vi lært oss, det har vi suttet før og etterlyst engasjement fra han, og så har det sist, da gikk det vel 20 sekunder før vi gjorde det til han banket han i mål. Det gikk nøyaktig 20 sekunder fra han, vi sa at nå synes vi han skal begynne å avslutte, og så går det sånn at han skår mange ganger etterpå. Der har Nikolaisen fått en, han har prøvd å heade ut mot høyre, og så får Gorkis Andriginiusen ureglementert i ryggen på Daniel Edvardsen, og Harstad får frispark igjen på Altasin banehalvdel. Det nå blir mange av dem nu. Ja, de har vært farlige også på dødballen. Vi får se, det er den venstre foten som skal skru den innover. Vi skal se nu om det blir en bra slådd frispark. Forløpig er det ikke slått noe som helst inn der. Dommen stopper kampen forløpig. Det er Sondre Jakobsen som skal slå, mens dommen prater med Alta og Harstad-spilleren inne i feltet. Men nå er det blåst igjen. Jakobsen løfter opp handa. Han slår inn der. På bakstolpen der kommer Lukas Jaroszynski inn, og så slår han den. Og så blir det en duellpost på 18-19 meter. Det er en Harstad-spiller som går knallhardt i ryggen på en Alta-spiller, og Alta-spilleren blir liggende nede. Lukas, det ser ut som meg som han satser for tidlig, så det ender med at han, det blir en sånn smash, en volleyball-smash nesten, men han er nå først på den. Det er Martin Mathisen som får seg en trøkk i ansiktet. Lukas som har hatt en par fine redninger, men han har også hatt en par misser feltet, synes jeg, hvor han har kommet, altså, sånn som han gjør nå, opphoppet kommer for tidlig, så han er på tur ned når ballen kommer dit hvor han turen skal være. Mm. Sånn er det, men i alle fall så fikk ikke Harstad noen scoring der. Det står fortsatt 1-1. Vi har 3 minutter til pause pluss eventuelt tillegg. Vi får se hvordan det går de siste 3-4 minutterne av denne omgangen. Det vil nok være et minutt eller to i tillegg, men ikke mer enn det. Der står Svein Ove Thomasen fint imot. Overstreksfinte til Mathisen, også til inn i feltet. Men det blir for unøyaktig. Hverken Nikolaisen eller Balto har mulighet til å få tak i den ballen der. Litt heit der, Martin Mathisen. Så. Men for det så er det bra å se Ove. Du ser han søker kontakt med Harstad-stoppen og tar ned innlegget og legger den død foran seg. Så det er en bra prestasjon av Sven Ove Thomas. Markussen vinner en duell og header den utover. Og så får Simon Johansen målskåren for Harstad. Innkast 15 meter inn på deres egen banehalde. Alta får tak i den. Kommer det passning over mot høyre. Der kommer det ikke langt nok frem der, og Harstad får begynne på nytt. Rikardsen var ute av posisjon, kommer tilbake. Kristian Reginiusen litt ute av posisjon, men han vinner den tilbake igjen. Prøver Kristian å slå til Nikolaisen, men blir hektet opp og får frispark inn på egen banehalvdel. Bra Kristian, han bra dømt også egentlig, for han... Han gir fordel, men samtidig er Kristian så mye ut av balansen at passningen der blir dårlig, så jeg synes det er greit å gi et frispark der. Slår Alta en ball mot høyre, så kommer Mathisen, slår den til Nordby. Nå har Alta mye folk inn i feltet, og så blir det corner til Alta. Innlegget der kunne vært litt bedre. Alta har tre spillere fra midten og bakover. Både Kristian Reginiusen, Svein Ove Thomasen, Magnus Nikolaisen er der. Men det går altså i en Harstad-spiller og ut. Egentlig så synes jeg det er bra med tilskuddet til seg. Det kommer flere og flere. Og alt, så det. Det kommer flere og flere. Her er noen hundre i Finnmarkshallen nå. 300-400 kanskje. 400. Der kommer kornen inn i feltet, og så går Alta-spilleren opp på head, og så kommer Nordby, og så Nordby kan du skyte, og Nordby kommer inn i feltet, og så slår du inn i feltet, og så slår du til Magnus Nikolaisen, så skyter den i brøstet på en Harstad-spiller, og den går utover. Der er Alta uhyre nær 2-1, Øystein. Ja, det der er marginen, så det har vært en fin
avslutte med omgang for Alta og fått satt til 2-1 der i en omgang som Alta, jeg synes Alta har slett det. Både offensivt og defensivt. Ja, langt, langt under par i forhold til de har vært på hjemmebane tidligere. Men det står 1-1 her. Enn så lenge så er det spennende. Snart er det halvt minutt akkurat nå, gjennom første omgang. Ja, men jeg vil skryte også av Harstad. Jeg må si at det artig å se lag som kommer opp og ønsker å spille fotball. Og det er et lag med mange gode spillere. Så jeg vil skryte av Harstad. Så de har tydeligvis noe på gang. Vi går inn på tilleggstid om 10 sekunder. Alta har fått frispark til Christian Reginiussen som får det frisparket. Der går vi over på tilleggstida. Håvard Nome skal ta innover. Alta har 8 mann i 16 meter. Der kommer det på bakstolpen, så blir det headet utover. Så kan du se Ove Thomassen skyter, så skyter han! Oh, det er et knallhardt skudd! Men det stiger, og det stiger, og det stiger over målet. Og det blir altså ingen scoring der. Det står fortsatt 1-1 når vi er på tilleggstid. Vi har ikke fått vite noe om tillegg. Antall minutter. Det skal ikke være noe særlig. Det er et bytte, det var en halv minutt. Ja. Og så er det, ja, det er tippen blåser av når utsparket kommer. Det står altså 1-1, og ser dommeren han... Kikk litt på fløyta. Der kommer utspillet. Nome header den innover på Harstad sin banehalvdel. Kommer Balto etter, klarer du å trykke til der, Balto. Slår du over mot høyre. Nordby. Det blir et minutt, i hvert fall tillegg. Svein Ove Thomassen, hva gjør du? Slår den over mot høyre til Martin Mathisen. Martin Mathisen innover til Balto. Balto, der er noen sekunder igjen. Der er det pause i Finnmarkshallen. Det står 1-1. Skåring i det fjerde minutt til Alta IF. Svein Ove Thomassen 1-0. Og det ble altså 1-1 i det 20. minutt. Simon Johansen. Og hvis vi skal oppsummere første omgangen, Øystein, så gjør vi det på denne måten. Ja, det, jeg vil ikke si at Harstad har vært sånn veldig mye bedre enn Alta, men det er en gjenspillkamp der Alta skårer på en misforståelse bak. Etter det så tar Harstad litt over, har en del sjanser og får en fortjent utligning, vil jeg si. Etter det så har Harstad kvartersperioder der de er best, og så har det, synes jeg, Alta vært best de siste 10 minutterne igjen, så at det står uavgjort er egentlig helt greit. Ja, Alta fikk også en par strålende sjanser helt på slutten. En scoring fra Martin Nordby, men den blir avblåst for et eller annet frispark inn i 5 meter, og så har Alta en stor sjanse hvor Nikolajsen skyter i brøstet på en Harstad-spiller som står på streken. Sånn er det. Det er bare ut med 1-1 i første omgang. Foreløpig uavgjort. Vi kommer tilbake når andre omgang starter.
Da ønsker vi velkommen tilbake til andre omgang av denne kampen Alta-Harstad, som står 1-1 til pause. Øystein, jeg snakket med mange folk i pausen, og de fleste rystet over at Alta ikke er bedre enn det her. Ja, men det er jo mennesker. Det er jo mennesker. Det er ikke sånn at det er tre vekst inn i himmel. Det vil komme slit i dag, og nå vil vi se om hvis man klarer å vinne denne kampen 2-1, så er det nok i massevis. Massevis, det holder det, vet du. Så jeg vil igjen skryte Harstad. Jeg gleder meg til å se om han klarer å opprettholde det fine spillet de hadde i første omgang. Andre omgang er i gang. Vi har spilt 45 minutter og 20 sekunder der det står 1-1. Kan opplyse om at det 408 tilskuere i Finnmarkshallen i dag. Så det ble jo omtrent der det lå ut nå. Ja, til at det er klokka ett på en søndag, og det har vært bluesfestival i Alta. Det er nok mange som ligger hjemme og slikker sårene, tror jeg, i dag. Så det jeg tror også det. Vi ser at Alta hedder langt utover. Det er nok også søndag klokka ett. Litt sånn dårlig tidspunkt for å spille fotball i hvert fall når man har vært i første divisjon i flere sesonger, hvor alle kamper blir spilt på søndagen klokka seks, så er klokka ett tidlig. Alta vinner ballen, kan komme på en overgang. Slås det en fin ball, gjerne til Magnus Nikolaisen. Magnus Nikolaisen kommer igjen alene med keeperen, og skyter! Han skyter i stolpen og gang! Der presenterte han seg! Magnus Nikolaisen i det 46. spilleminutt, så blir han spilt igjen av Svein Ove Thomassen. Svein Ove Thomassen med en lekker pasning. Nikolaisen tar den med seg av brøstet. Banker den via stolpen og i mål. Øystein Ersholm, det står 2-1 til hjemmelaget. Ja, det er jo en god start, det kan man jo trygt si, men det er godt spilt også. Det begynner jo med en horribel feilpassning fra en Harstad-spiller som slår den blindt bakover, og der får Svein Ove Thomassen ballen. Magnus Nikolaisen går på et meget godt diagonalløp, og passningen er bra, avslutningen er minst like bra, så det kunne ikke ha fått en bedre start. Det står altså 2-1. Det gikk nøyaktig 60 sekunder fra ballen ble sparket i gang i andre omgang til Alta setta 2-0. Da har Harstad fått seg to vanskelige omgangsstarter. Det gikk 4 minutter i første omgang for Alta skåret, men det gikk 60 sekunder. Ja, den reiste seg bra i første omgang. Skal vi se om de har evne til å gjøre det samme nå. Det er klart, de blir straffet knallhardt for de feilene de gjør. Dette begynner også med en unødvendig feilpassning fra en midtbanespiller på Harstad som blir fanget opp. Slår de en ball som går langt, langt, langt bak mål, over mål, til Alta. Og det er jo en gang sånn at folk forventer mye av Alta IF i denne divisjonen her. Og det er liksom Harstad, det er liksom ikke noe når man snakker med folk i pausen. Det her må man løfte seg litt, sier de. Men det er som du sier, det er vanskelig. Jo, de aller fleste som har spilt selv og vært, altså du ser, Harstad har skåret mye mål i år. De har tapt knepent, og mange var så Harstad. Mot Bull og Harstad er et bra lag, og det er ikke sånn at du klarer ikke å være på topp i alle kampene, sånn som Alta. De har vært solide i år, og det er ikke sånn at det bare å hente hjem noen poeng i denne divisjonen. Så enkelt er det ikke. Jeg tipper at Rune Repvik har gitt dem en lekse i pausen, fordi første gangen var ikke bra. Snakket om et par reserver også som mener at det har vært alt for dårlig i første omgang fra Alta sin side. Så vi får se om hva som er sagt. Vi får se om hvordan det her går. I alle fall så har Harstad ballen på egen halvdel. Det er klart det ser ut som de valgte å gå litt høyere og prøve å stresse dem litt mer i oppspillfasen. Her får Alta et brudd. Skal vi se om de klarer å utnytte det. Ja, det dekker godt hjemover Harstad. Ja, Mathisen bruker litt tid med ballen i beina. Får litt kontroll på den. Slår den til Reginius. Ja, det som jeg stusser på litt i første gang, en ting er at du ikke produserer så mye offensivt som man har gjort, men det er en del av de defensive feilvalgene som man gjør, både som lag og som individuelt, altså avklaringer som man slår til Harstad-spillere. Ja, så det har vi ikke sett før i år, så vi får en frispark. Christian Reginiussen får frispark nok en gang. Jeg tror han den spilleren i Alta IF-trøya de siste tre årene som har fått flest frispark for Alta. Christian, han mye involvert, han god å skjerme ball, og det ofte at han kommer i ryggen og i hælene hans. Han nok mest sannsynlig den som har laget kanskje flest også, så han har vært involvert i mye frispark. Han er der det skjer. Han en utrolig flott gutt, god spiller og greier, god mann. Han har bidratt utrolig mye for Alta, både han og Tore og Mats som har virkelig gjort en god jobb. Tvers overpassning her som Rikardsen ikke når. Alta må jobbe hardt tilbake. Harstad kommer på han igjen, og så blir det Mats Frede Hansen som offres i ansiktet sitt. Han dukker ned og vinner en ball. Slår den pent opp til Nordby. Og nok en gang så er det Alta som slurver med passningen.
Ja, han setter seg i situasjoner som det helt unødvendig å sette seg til det angrepet til Harstad der, så det bra, det en avklaring. Det ser ut som det bevisst av stoppen til Harstad, så setter i gang et angrep, perfekt, med en god avklaring. Sten-Ove Thomassen som nok en gang prøver å nå Nikolaisen, men denne gangen så blir det for lite bakrom når det går inn til keeper. 408 tilskuere er helt greit i dag, Øystein. Ja, da, det, hvis alt har klart å opprettholde det sportslige nå og ut mot høsten, så tipper jeg at det vil komme 500-600 i snitt, kanskje mer når det kommer topplaget. Så. Det er klart at det er tilskuere som har vært bortskjent med 5 år på rad i Adeccoligaen. Det har vært så klart at det skal fylles opp her i andre divisjon, selv med gode resultater som kort sikt. Det tror jeg ikke vi gjør, men det må bruke litt tid på. Vi ser her at målskårer i første omgang, Simon Johansen, kommer opp og slår fint inn i feltet. Klarer alt av å vinne den ballen, det gjør de. Det er Christian Reginiussen som vinner en duell mot spiller Daniel Edvardsen, sånn at det blir utspill fra Lukas Jaroszynski. Simon Johansen, som for øvrig synes jeg hadde en veldig god omgang, både offensivt og defensivt. Han er visst nok en god futsalspiller også, ifølge sportslig leder Hjalt IF Øyvind Pedersen, som har kontroll på det. Pedersen, han har nok kontroll på det meste. Vi ser at Harstad-spilleren tar skikkelig sats over ryggen på en Harstad-spiller, vindball. Og så blir Nikolaisen holdt igjen. Han gir beskjed til dommeren Ballovara fra Skjervøy at han blir holdt igjen. Prøver å spille på han, men den går inn til keeper som bare kan sette i gang eget lag. Det er klart at jo lenger det går også utover i kampen at Harstad må angripe for å ha sjansen, så vil det nok åpne seg rom for Nikolaisen på nytt igjen. Ja, alt har vist seg til nå i denne kampen og i sesongen generelt, og de klarer å utnytte det veldig bra. Så, men Harstad ser bra ut, og de spiller seg nå. Ja, det er bra Jørgen Rikardsen som skjermen ut, men de tør å spille, de blir ikke stresset selv om de får en dårlig start. Så kampbildet er omtrent sånn som det var i første gang. Må ha trua, sier trener Arne Tore Jakobsen. Må ha trua, sier han, han er Harstad-trener. Det er klart at han er nødt til å ilne opp spillerne sine. De har selvfølgelig løst på poeng. Aller helst 3, som de sa, men 1 poeng vil også være bra for Harstad i Alta. For det er ikke noen andre som har tatt poeng her før det. Nordby går til borte på høyre sida. Frank Balte skal tape duellen, men vi begynner å slå opp igjen mot Villassen. Villassen skaller med Mats Reide Hansen. Og Mats Hansen, som har vært ute med en hjernerystelse for bare et par uker siden, får han en stygging nå i hodet til, så frykter jeg for ham. Ja, det var ikke noe... Vi ser at de tilkaller personell, fysioterapeuter, og må komme fra begge lag. Det er akkurat det der, vet du. Han har køpka mot Hønefoss, jeg vet ikke hvor mange uker, det er 3 uker siden. Ja. Da han var ute og fikk seg en skikkelig hjernerystelse, og det er klart at terskelen er lavere. Og så tipper medisinske apparater for å ta han av hvis det er noe. Så det blir, man gambler ikke med helse selv om det er en viktig kamp. Nei, så det er viktig kamp på onsdag også mot Haugesund, tippeligalaget. Det er 4. runde i køppen. Skulle Mats Frede måtte gå ut, så får alt et bittelite problem i alle fall. Fordi at han, Alexander Solberg, som har spilt stopper de siste kampene, han er ute med en hjernerystelse, han også. Ja da, det vil være... Det ser ut som det går bra med Mats Frede. Ja, jeg tror ikke de gambler på helsa, så han ser som han skal fortsette. Så tar han en snakk med hjelpetrener Hula. Han må være ute fordi at han har fått hjelp ut på banen, så da må han vel ut av banen. Ja, da skal de vel begge to ut av banen egentlig, for Harstad var også sitt hjelpstøtteapparat var også ut på banen. Vi får se. Vi ser dommeren sen Altas trener Hula ut av banen. Han snakker først med han. Han vil ha fortgang i det. Vi ser også at Mats Frede bare vinker Hula ut av banen. Så får vi se etter hvert om det kommer et bytte. Hadde det vært en oppslåing av hjernerystelsen nå, så hadde han måttet bytte med en gang. Det ser ikke sånn ut. Det er klart, han må holde seg nå, for en spiller er sånn, du har adrenalin i kroppen, og de første tankene dine er at du skal spille videre. Det er derfor du har medisinsk personell, og den skal ta den avgjørelsen der. Så det er klart, hvis det minste... Ja, man ser at det her er noe her, så er det ut med han. Uansett om man får trøbbel bakom, det betyr ingenting. Vi kan flytte Jørgen Rikardsen inn og, så det der er, ja. Ser ut som det går bra med han forløpig. Alt har fått ballen.
opp mot 16 meter til Harstad. Alta vinner. Ja, vi får spilt på tvers inn i midten der. Svein Ove Thomassen slår den fint ut til Rikardsen. Videre til Balto som søker venstre. Balto innover. Balto, hva gjør du? Du slår en kort passning, og så får du ballen tilbake. Neida. Nikolaisen kommer inn der og får den til Rikardsen. Rikardsen slår den inn i feltet der, og så blir den beina utover Christian Reginius. Passryggen, Christian. Det er det du ikke gjør. Jo da, du er dyktig på det der på gjenvinning. Ser at Harstad forsvarer seg godt i denne situasjonen. Svein Ove Thomassen får ikke tak i den. Harstad kommer på venstre. Prøver å omstille seg til angrep. Kommer 2-4-6 mann. Klart man ser at Sega ikke er med, for klart hadde en Sega ut på banen her nå, da skulle han fått kjørt seg Harstad offensivt, for da hadde man fått akkurat det. Mer duellkraft rett og slett, både i lufta og ja, generelt, og det hadde skapt rom for en Magnus Nikolaisen og en Svein Ove Thomassen. Det hadde vært en fantastisk kamp selvfølgelig, med såpass mye bakrom som Harstad elte akkurat nå, og hadde en Sega der som er utrolig god i lufta. Utrolig god i lufta, utrolig god å dempe med seg ballen på brøstet. Men han er ikke her nå, så derfor spiller Magnus Nikolaisen ren spiss, og ikke på høyre sida som vanlig. Vi hører at publikum våkner litt. De jubler her i hall, oppe på Alta. Og så skal det bli innkast for Alta, på høyde med Harstad sin 16 meter. Det står altså 2-1 til Alta. Vi har spilt 56 minutter av denne kampen. Alta kaster til Svein Ove Thomassen, som slår støttepassning til Christian Reginiussen. Hva gjør han? Han slår den til Håvard Nome, over. Så Alta går over mot høyre. Kommer nok en elendig passning. Klarer Håvard Nome å vinne den tilbake. Bra jobba, Håvard. Rikardsen slår inn i feltet, og så slår det til Svein Ove Thomassen, som står i offside der. Og det blir litt for fiks. Det går litt for lang tid der, Øystein, til at man er nødt til å bli spilt i offside der. Ja, det blir for smått det der, men det er også det er på håret at ikke Harstad får en kontring der. Det er Håvard Nome som slår en helt håpløs passning, som heldigvis får et Harstad-spill en dårlig touch. Men det ja, Harstad virker ja, en tendens, kanskje jeg sier, at den virker ikke like, så like skarp som den var i periodvis i andre gang i hvert fall. Litt mye rom på midtbane til Alta nå. Harstad kommer oppover, men Jørgen Rikardsen har vist seg som en strålende back etter at han kom til Alta foran denne sesongen. Det er Balto som lager et håpløst frispark nede på høyre siden. Håpløst! Fordi at det der kan bli en, plutselig en god situasjon for Harstad. Ja, det er unødvendig. Det er bare å stå i veien og i stedet for å lage frispark som de ser ut som de har løst på der. Og de har vært farlige på frispark tidligere i denne kampen. Nå kommer en innoverskrudd fra en presis venstrefot. Det er aldri lett å forsvare seg hvis han slår den mellom forsvar og keeper når det blir sånn tvilstilfelle. Sondre Jakobsen, nå blir det bytte. Mats Frede Hansen, han er nødt til å gå ut. Og nå kommer Espen Jonsen inn for Alta. Spill nummer 14, Espen Jonsen. Mats Frede, han kan ikke ta flere sjanser. Han har hatt en hjernerystelse i sesongen. Og nå har han fått en smell i hodet igjen. Håper at det ikke setter ut og preger han utover i kampen. Utover i sesongen. Skal vi se hvem Alta har sett bakover på banen. Om det blir Christian Reginiussen, kanskje. Frisparket kan komme. Må vente. Får beskjed om å vente. Det blir slått innover, men rett til keeper. Men dommeren har blåst på forskudd. Ja, det er en grei. Jeg synes det er en fin avgjørelse der. Man tar ikke sjanser med sånn. Du vet, han har vært involvert i en så kraftig smell som han var her for noen uker siden. Så helt greit. Vi ser her at frisparket skal tas på nytt igjen. Daniel Edvardsen slår inn i feltet der til Nordby. Nordby bare beiner den utover, og Balto beiner den bare videre utover. Så må Magnus Nikolaisen kjempe om den ballen. Han taper utgangspunktet den. Og så er det en Villassen som ligger inn på 16 meter og skyter han. Han skyter via en fot, og så kommer den på høyre sida. Alta er ikke fullstendig kontroll der. Og så blir det i stedet for Lukas Jaroszynski som får den i brøstet. Han vinner tilbake der.
Ja, jeg synes det litt kontant når man forsvarer seg der. Det blir liksom ikke full sprut for alt. Nei, det ikke kontant nok, og det blir sånn tvilstilfelle, og det liksom hele veien. Du ser, ender jo til og med at han Lukas gir en retur som han egentlig han bruker ikke å gjøre returer på det der, så går litt trekt både i fotene og i hodet til Alta-spillerne i dag. Nikolaisen vinner første, og så Svein Ove Thomassen som mister på andre, og så beiner da han Simon Johansen den utover. Ja, det Kristian som har gått som stopper ned. Kristian Reginiussen som stopper, så har Håvard Nome og Mathisen gått inn som sentrale midtbanespiller. Espen Jonsen høyre, og Balto blir på venstre her. Markussen går opp og kjemper, header den utover. Rikardsen kontant i foten på en Harstad-spiller, og den går utover sidelinja, og Alta får innkast. Innbytter David Johansen, som får den i foten, sånn at det blir innkast for Alta. Det står 2-1 til Alta. Vi passerer 60 minutter. Det er 30 minutter igjen av denne kampen. Martin Mathisen blir hengt opp der. Da spiller den utover til høyre til Espen Jonsen. Espen Jonsen får den ikke. I stedet for så blir det innkast til Alta. Er Nordby snart å ta kastet? Det gir han til Espen Jonsen. Espen Jonsen slår den innover i feltet til Svein Ove Thomassen. Til Magnus Nikolaisen. Nikolaisen skal skyte. Skytter! Og så går den inn i keepen. Keepen redder. Og så får den beina den ut. Det er utrolig nær 3-1 der. Og det er nesten sånn at Svein Ove Thomassen kommer litt i veien for Nikolaisen der. Ja, det er det han kommer, men det er... Magnus får til slutt en avslutning, men det er bra redning av keeperen. Alta står etter bedre nå. Så er det Martin Mathisen som tar løpet. På egentlig det håpløse løp som han egentlig, jeg trodde ikke han skulle rekke den. Og han blir belønnet med fri spark til slutt også, og det er for så greit. Så jeg synes ikke Harstad-treneren har så mye å klage på det. Men Harstad-treneren han roper uhemma mot dommer Ballovare, som han mener at det er helt feil det som skjer der, dommeren. Og linjedommeren må stagge han på siden. Alta får fri spark. Det er noe med. Nome inn i feltet der, mot bakstolpen, og så blir det hedda utover, og så kan Nordby ta den. Nordby får ikke hedda den utover. I stedet for så er det Harstad som prøver å komme, men Nome kommer gjennom. Så kommer Kristian Reginiussen som, ja, der Kristian Reginiussen, han ser ikke at keepen bommer totalt på den ballen der. Jeg tenkte meg, har du kontroll på det? Det er såpass mye underskue i den ballen også, den kommer, men det, ja, han berger seg inn der. Ja da. Kristian Reginiussen som altså spiller midtstopper nå for Mats Frede Hansen. Alta var veldig, veldig nært en scoring der, men keepen han gjør jo en fin redning. Ja, det er en bra redning. Det er en beinparade ser det ut som. Svein Ove Thomassen gjør en fin jobb sammen med Espen Jonsen der borte. Nikolaisen til Svein Ove Thomassen. Svein Ove Thomassen blir felt, men får ikke noe. Dommen rister på hodet. I stedet for så slår de Harstad en lang ball oppover mot spiller nummer 11, David Johansen. Godt backspill av Jørgen Rikardsen. Altså der i stedet ikke lager noen frispark. Han følger han. Han viser at han lager ikke frispark. Han holder han feilvent og må tvinge han til å spille tilbake igjen, som gjør at Alta får komme tilbake med folk. Men bra spill til Harstad. Ja, Espen Jonsen er litt unøyaktig der. Han vinner ballen. Han får den ikke. Ja, får ikke plassert den til Alta-spiller. I stedet for så er det Harstad som vinner ballen igjen. Ja. Men der vinner Espen Jonsen den, og det blir innkast for Harstad. Harstad slår inn i feltet der. Kommer keeper ut og holder den. Det er litt sånn skummel denne situasjonen der. Det ser ikke ut som han har 100% kontroll, selv om det ser ut som han har 100% kontroll. Ja, den blir slått såpass lavt, han blir stående så, og nøkker litt. Men når han går så tar han den, og det ser ut som han har grei kontroll. Jeg tror det er mange Alta-spillere som skulle ønske kampen var slutt nå. Det er mange slitne, både fota og bein. Ja. Alta har en tynn stall. Det er veldig mange av de her de har spilt. Veldig mye. Ja, hvert eneste minutt av det her. Og det har vært man er langt i køppen også. Og så er det klart at de har ny kamp på onsdag borte mot et Haugesund-lag som ikke har spilt fotball på flere uker. De er nå i Sverige for sesongoppkjøring til høsten. Så de vil være veldig friske beina, vil jeg tro. Men Alta kan komme. Rikardsen nok en gang. Vi stand ballen utover sidelinja. Får litt lite hjelp rundt seg der, så det blir innkast til Harstad. Haugesund som har ligget på treningsleir siden for noen dager siden ned i Sverige for å ladde opp til den cupkampen og høstsesongen. Ja, det blir en knalltøff kamp, men vi skal ta en kamp og, altså det er jo en bonuskamp for Alta noen sett. Espen Jonsen på midten.
Slepen gutt fra Østfinnmark til Magnus Nikolaisen. Så skyter Svein Ove Thomassen. Han knaller den inn fra 16 meter med venstrefoten. Han har skåret to mål i dag. Alt har skåret tre. Harstad har skåret ett. Det står 3-1 i Finnmarkshand. Nå ser vi at Harstad begynner å slite litt, Øystein. Ja, du, man ser det nå. Altså. Alt har kommet lettere til, og så i tillegg så er ikke Harstad så giftig som han har var i første gang. Espen Jonsen som gjør en god jobb der. Espen Jonsen har kommet inn i en ung gutt fra Kirkenes, 19 år, spilt tredje divisjon bare før, og har en evne til å være involvert i mål, og har det der også. Han slår en knallhard pasning til Magnus Nikolaisen, som ja, det litt tilfeldighet også, men som ender opp av Sven Ove med venstrefoten der, så setter han den uttagbar for keeperen ned i hjørnet. Nå kommer et bytte for Harstad. Schappi kommer inn. Så klarer jeg ikke å se hvem som går ut, for det som er veldig misfornøyd som går ut her. Han heiver drakten i kroken før jeg nådde å se hva nummer han hadde på det. Schappi, han har skåret mål også for Harstad i år. Det har jeg sett på oppdateringene til Harstad sine hjemmekamper, eller sine kamper da. Og, så det er ikke en helt ukjent kar med å skåre mål. Kampen er ikke avgjort enda, så det, selv om alt det ser ut som de har det komfortabelt nå, det er Harstad, men nå begynner Harstad å gjøre det dumme feil her. Hadde Magnus fortsatt å løpe sitt der, så hadde han vært alene med keeper nesten. Vi så Espen Jonsen, han slår den fremover Magnus Nikolaisen. Han starter, så stopper han, og så kan han starte igjen, og da er det for sent. Og hadde han fortsettet på det løpet, så kunne han kommet alene der. Men ok, Nikolaisen som har skåret et mål mot gamle lagkamerater. Jeg tipper at han har spilt med noen av de her, selv om han har vært i Alta i noen sesonger. Ja, det har vært relativt stor utskifting på Harstad. Det er veldig, ganske lav snitt av det uten at jeg sitter med fasiten her, men det er ikke mange navn som jeg kjenner. Jeg har følt relativt greit med i nordnorsk fotball. Alta gir Harstad et innkast midt på Harstad sin egen banealder, ute til venstre. Det står altså 3 nå i Finnmarkshallen, og foreløpig så ser det ut som Alta går mot sin 10. strake seier i 2. divisjon og sin 14. strake seier i sesongen. Ser Alta roper på hands på midtstoppen til Harstad. Jeg synes den er grei. Han har armene inn til siden der, så ja, det er ikke noe. Han må få lov å ha armene noen plasser også. Ja. Martin Mathisen jobber hardt mot spiller nummer 8. Harstad kommer inn i feltet med en ball. Og så heddes det, og så heddes det, og så brasses det utover. Det er Christian Reginiussen som er å berge Alta der bak i. Keeper bommer, og så får de en sjanse til Harstad, og så er det styring. Det er Christian Reginiussen som offrer seg der inne og styrer den ut til corner. Jeg bare gjentar igjen, kampen her er ikke avgjort på noen måte. Der er, ja, der er også sånn uavklart. Der kommer Lukas ut, han står og nøler og kommer ut til slutt, og så blir slått over der, og det er tilfeldigheter som gjør at Harstad ikke reduserer til 3-2. Han er ikke helt på stasjonen i dag heller, han, Lukas. Han har ikke stått liksom like sikkert som han bruker å gjøre. Nei, han har vært litt sånn, litt usikker i dag. Corneren kommer fra høyde mot venstre. Der går den, blir den svingt bakover, og så blir det hedda utover i feltet, og så blir det brassa utover. Christian Reginiussen hedder den utover, og så heddes det innover, og så utover. Og så får Harstad sjansen der inne. Det kommer til å bli en svær sjanse. Og så slår den på bakstolpen. Harstad er ikke UFN, så slår de inn i feltet igjen, og så hedder Christian utover, og så kan det komme en avslutning fra spillet nummer 9, men ja, de stresser voldsomt opp her nå, Harstad med flere muligheter inn i feltet, men heldigvis for Alta, så står de imot. Ja da, det er som sagt tilfeldigheter som gjør at ikke de reduserer der, så men Alta står som sagt bedre imot nå enn de gjorde tidligere, for de kanskje får ikke frispark der, det gjør de ikke. Der kommer Nordbyen og Vindbar. Klart, det her er faren for Harstad. De vil ha det målet der, så er det jo en håpløs passning. Og så kommer nok en håpløs passning fra Nordby denne gangen. Alta er litt uorganisert. Vi ser Villassen ligge inne i midten der, men Alta får folk bakover. Det ser ikke ut som Harstad har tenkt å gi opp det her, og det er jo helt rett av dem. Man må stå på. Vi ser for svære rom det er i forsvaret. Der kan Nome bare avklare. Og så må Nikolaisen jobbe litt hardere der. Men det blir ikke gjort. I stedet for skytes det. For å si for Altas del, heldigvis fra Sondre Jakobsen fra 30 meter uten å se mål. Ja, da, det er for overraskende mye store rom der. Det blir bare dyttet inn en passning der, så står plutselig en Harstad-spiller inn i 16 meter helt alene. Det ser ikke forløpet. Svære rom mellom Andreas Markussen og Jørgen Rikardsen her. Ja. Svære rom. Og der står en Harstad-spiller helt alene.
Det Harstad, de har kommet seg over den skuffelsen med 3-0-målet. De vinner duellen nå. Og... Det fortsatt 20 minutter pluss tillegg i denne matchen. Vi har spilt 70 minutter nå om et lite halvt minutt. Jeg savner mer engasjement fra to guttene på topp i det defensive presset, for det blir for lett. Altså det, de får føre nesten upresset mot midtbane femmeren til Alta, og det, så blir det undertalt. Så de må ta i et tak dem også på det defensive. Alta får innkast. Balto til Thomasen. Thomasen lurer vekk en mann. Ser også fantastisk teknikk fra... Vi ser at nesten at Alta klarer å komme seg gjennom, men nå kan Harstad komme på en overgang. Vi er så mot Schappi på... venstre sida. Kvikk liten spillere der. Han dribler seg innover, og så for Alta er det heldigvis, så mister han på en dårlig touch. Og så nok en forferdelig passning i Alta sitt midtbaneledd der. Harstad kan komme på en avslutning, så spiller de gjennom, og så kommer ut han, Lukas Jorosynski. Jeg synes midtbanen til Alta, de har vært bortimot bevisstløs i passningsvalget mange ganger i dag. Ja, det lærer heller ikke av de feilene man gjør. Det er gjerne Martin Mathisen som slår den passningen dit den ikke skal. Den skal ikke bakover de, for han har ikke kontroll på motspillene. Og det ender med en gjennomløpning. Hadde ikke vært for Jørgen Rikardsen oppfattet det der kvikt og følge ut spilleren der, så har vært alene med keeper. Bra backspill av Jørgen Rikardsen, han lukter faren der, så det... Villassen spiller dem opp på. Han klarer å få tak i ballen. Christian Viginiusen er en klippe. Klart Altas beste spiller i denne kampen foreløpig, synes jeg. Ja, jeg er enig i det. Han leverer jevnt og står på. Han er motoren i det laget, både offensivt og defensivt. Balto, har han en så fri rolle som? Han er mye på venstre, plutselig er han på høyde. Er det rollen han som er sånn, eller? Det skal jeg ikke svare på, for det vet jeg ikke, men... Harstad har senket seg på egen banehalvdel. Kun Villassen som ligger nede her. Kan Alta komme på en på høyre sida. Så gås det til i duellene hardt fra Harstad. Og Alta får frispark. Vi ser at Mathisen hopper over for å ikke bli sparket knallhardt ned. Det er bra forsøk på angrepsspill. Altså. Det er opp, tilbake og gjennom. Og da ser du at det er samtidig bevegelser der kanten bygger seg og fart i forhold til for lenge før den passningen kommer. Så det er litt av det man har sett. Tidligere i år. Ja, prøver Balto på nok en finte, men han slår den fint ut i høyre. Og så er det Mathisen som kanskje bør få seg en pause nå. Han gjør det mye rart nå, så kommer de gjennom, kommer Markussen, og så klarer Markussen. Ta ballen, så det er ikke noe å blåse for. Han må ikke gjøre noe rødt kort. Han rødt kort i tillegg. Gult kort, Andreas Markussen, og han må stå dømming. Over neste kamp. Andreas Markussen må stå over neste kamp. Han fikk sitt fjerde gule kort i forrige kamp, og nå får han sitt femte. Han har stått over etter tre, nå må han stå over etter fem, Andreas Markussen. Han er så fortvilt der borte, og det skjønner du han på. Ja, altså det der er skandaledømming. Altså, han er i utgangspunktet etter, men han kommer inn og takler ballen ut i cornerflagget, og så får han, altså han kunne gi en rødt kort hvis han først blåser der. Ja, det er det som er helt utrolig dårlig. Når han først drømmer en frispark, altså han er siste mann, så må han gi en rødt kort. Han kan ikke gi en gult kort på det der. Ja, jeg vet ikke om det er må, men han tar fratar han i dag åpenbart en målsjanse, men poenget er at han tar jo ballen, han takler jo ballen ut i cornerflagget, så det er jo helt utrolig at han i hele tatt blåser frispark. Men nok om det, vi må konsentrere oss om frispark her. Det kommer altså et frispark, er det spill nummer 15 som skal skyte med venstre? I så fall så er det Sondre Jakobsen. Men litt tilbake til hvorfor man ender der, det er jo Martin Mathisen igjen som blir tatt i ballbesittelse. Han vender ballen inn, altså man har full kontroll, og det er en gratis mulighet. Der kommer skuddet, et kjempeskudd, det går like til sides, jeg tror den gikk inn, men det gikk like til sides, Lukas var opp med stolpen, et kjempegodt frispark. Ai, Harstad truer fortsatt Alta, selv om han ligger under 3-1, og det har spilt i 73, snart 74 minutter. Ja, jeg er ikke trygg på at Alta får tre poeng i denne kampen enda, for det er så mye rart som foregår her ute på banen, spesielt sentrale midtbanen må. Utspiller nummer 15 på Harstad, Sondre Jakobsen. Innspiller nummer 4, Chris Wik heter han. Det er fortsatt masse nerve og spenning i denne kampen. Selv om Alta så ut som om de skulle punktere den i sted, så,
så är det masse spännande som sker här ute I Finnmarkshallen ända. Ja, tillbaka till det frisparket. Jag må bara kommentera det att det är så fattigt att det är möjligt att ge gult kort på det där så det är en annan sak. Ska vi låta den ligga den där? Ja, jag vet I alla fall att han har förtvilt Andreas Markus när jag snackade med han halvannan timme för kampen här idag och jag säger det att du samlar mycket gula kort nu. Ja, och sen någon av dem är ju självklart det rättfärdigt sidan men han har fått ett par sidan I år som han syns är lite dumt. Ja, men det vill det alltid vara alltså du vill släppa undan någon som du kanske får gul I den situation där det är feldömt så det tänker jag inte diskutera mer men det är klart att Alta vill märka det. Nu ska bort när vi har hjem och fram Larvik nu och det förhoppningsvis är Mats Frede klar till nästa kamp. Nu kommer Harstad, han rullar över allt där. Kommer över på höjre sida, slås in I fältet där och så kan Schappi skjuta. Och så må Alta bara ta och få dem upp det gör dem. Det Balto, men Balto är inte nöje nog. Istället för så blir den bara som vi pullar ut och så pullas det ut nog en gång mot Andreas, mot... ja, det var mot Nikolajsen när han fick nicken, men Alta vinner bara. Det stressar kamp det här nu, Øystein. Ja, det stressar kamp. Nu är det bara att få tid att gå för allt och inte missa bollen I dumma situationer. Jag ska ta försvar I domen, jag syns domen har varit god ellers I kampen. Så det, vi ska inte ta hög benen nu för att göra en fel. Det ska vi inte göra. Slås en boll fint från Markusen över mot höjde. Kan Alta komma på höjde sida fint ifrån Mathisen till Norby. Kan Alta komma på med löp föran mål. Där kommer det in I fältet och så går Espen Jonsson upp och så heter han och heter lika till sides för mål. Espen Jonsson som kommer in I andra omgång och nästan att han skårar där. Ja, det är ju klassangrepp. Det igen så ser det samtidigt beväger som man ser tidigt vad Alta prövar och Harstad ser det också vad han prövar på men han klarar det rätt inte och dämmer upp för det. Och det ender med Martin Norby som slår ett kämpeinlägg och det är millimeter för Alta punktera kampen och sätta in 4-1. Ja, nu ska Balto ut. Dag Andreas in kompisen Nico Måse som ja, jag tippar att han går över på höjre sida ser det ut som och Espen Jonsson över till vänster. Det har varit många målchanser I den här kampen till bägge lag. Vi hör att Replik ger ordra upp mot Espen Jonsson. Espen Jonsson tapar första duell. Martin Mathisen vinner den andra. Till Rikardsen som får den till Espen Jonsson. In over the bar. Han säger att han ska vara nöje med första passningen som han vinner, som han inte får brudd. Fint ifrån Lukas över till Norby. Norby som får med sig Nome in over the bar. Det gör han där. Kommer Alta på löp där och så blir det lite unöjaktig passning på 6-7 meters håll. Och så går den mitt mellan två Alta-spelare och ut till inkast för Harstad. Vi passerar 77 minuter. Det är 13 minuter igen plus eventuellt tillägg. Det står 3-1, men den kampen här lever I ytterst högsta grad ändå. Vi hör hula rope till Altakosten ska leda dem utöver. Andreas Markusen får på sig ett frispark nu. Det syns han grej. Jag syns den grej. Han, ja. Han må vara mycket körligare där. Som sagt, vad ska en Harstad-spelare göra där? Det är det bästa han kan göra är att stussa den. Då har han en baksa där. Så det står istället för att få de situationer som man gör nu. Jörgen Bakke som blir tagit ner av Andreas Markusen. Spel nummer 7 ska kanske avsluta. Frank Balte, han heter Balteskar. Lukas dirigerar sin Ove Thomasen och Martin Mathisen I mur. Och ska vi se om det blir slå på bakstolpen mot Villasen eller kommer ett skudd från håll via en Alta-spiller och till hjörne för Harstad. Vi ser att Lukas han spinner när han springer till ballen där och den går alltså till hjörnespark. Kriget där inne, ropar tränaren till Harstad. Vi må kriga där inne. Det är klart att skulle det komma 3-2 nu så vill det vara full fyr I den här kampen igen. Kornen kommer in I fältet. Harstad går upp på Hedde. Hedde till sidens formål. Vi ser Lukas Jaroszynski där också. Han startar ut och ryggar mot en ball. Och så har han inte full översikt. Så det är helt tydligt att Harstad sin spillemåte och sin camping, den präglar lite han också. Han fick ju en lite sån vacklat start på kampen. Han har naturligtvis dratt med sig, men... Ja, det tio att jobba för Alta nu. Det, jag syns Harstad ser starkast ut, även om Alta kommer på en del farliga övergångar. Kristian Reginusen hedde fint tillbaka till Markusen. Så blir det slått gärna emot Nikolajsen.
De klarer Alta å vinne tilbake, men Harstad er mye mer på høgge enn Alta. Selv om Alta leder 3-1, Harstad er mye mer på høgge på duellspillet. Jeg er enig med deg der, Frank. De har absolutt ikke gitt opp, og de har spilt en bra kamp, en god kamp, en god gjennomført kamp. De har dommet seg ut på to av Alta sine mål. Ta bort det, så har de vært solid. Keeper til Harstad har ball. Han trør på den, han vet ikke riktig hvor han skal spille den. Alta presser ut. Alta som har spilt en del cupkamper i midtukene, og har en til på onsdag. Så jeg vet ikke om de sparer seg, men i alle fulle fall så kommer Alta oppover. Jeg tror ikke de sparer seg, men det er bare at noen dager går det ikke så lett som andre dager. Det har vært en sånn dag der du har gått sent både i hodet og i beina, som har gjort at man har gjort en del feil, men allikevel så leder man den kampen 3-1, det må man ikke glemme. Så det er en ekstremt god egenskap det å ha det. Der ser vi Kristian Reginiussen som midtstopper. Han, hadde han fått ballen og Svein Ove Thomassen der, så hadde det vært strålende. Han har forlatt zonen sin, og i stedet for så kommer det en forferdelig lørva passning i midtbaneleddet. Kristian gjør en jobb der, sånn som jeg vil at moderne midtstopper skal være. Han tar ballen, fanger den opp, løper seg oppover, og så slår kompisen, han spiller han dårlig igjen. Ja, han gjør en god. Han bryter opp den gammel Erik Hoftun-stil nesten, men det lugger litt. Nordby stusser den til innkast for Harstad på høyde med Alta sin 16 meter. Vi har passert 80 minutter og 40 sekunder. 10 minutter pluss tillegg igjen. Så kommer en Harstad-spiller som kan skyte fra hold. Så kan ja, Harstad ha forrige det Schappi som kommer over. Må over helt på motsatt sida. Her går Espen, her går! En kommer! Vi hører at Alta sin trenerapparat roper mye. Så er det Nome som gjør en fin jobb og spiller tilbake til Jaroszynski. Ballen er mye i lufta nu. Nå kan Nome ta den ned. Gjør du det, Nome? Til Rikardsen. Rikardsen tilbake til Nome, og så får Harstad frispark. Det er Nome som får ballen i en trengt situasjon. Så skal han feie den vekk, og så er han litt for sent på at det kommer Harstad-spiller imellom. Spiller nummer 7, Frank Balteskar, og den får frispark. Ja, det er riktig. Det pirker bort ballen, og så avklarer han han i leggen, og vi hører det godt dit opp hit, så det er greit frispark. Harstad-spiller altså spiller med alt av sine røde drakter for anledningen. Der kommer frispark inn i feltet, og så blir den lampa inn, og så blir det headet der baki, og så kommer Lukas Jaroszynski ut og holder den foran foten på en Harstad-spiller. Et bra slått frispark nok en gang fra spiller nummer 9 på Harstad, Jørgen Bakke. Passert 82 minutter, det står 3-1, men gå ikke fra PC nå. Harstad spiller en bra kamp, og det er spenning helt til siste slutt her. Trenen til Harstad, han applauderer spillerne sine. Han sier vi må trykke på, vi må trykke på. Håvard Nome vinner ballen på høyre sida, slår den inn i midten til Mathisen. Mathisen slår den til mot Nikolaisen i stedet for å slå den til Espen Jonsen som er til venstre for seg. Så synes jeg det er mye misforståelse for topplaget her. Ja, det har lugget fryktelig. Ja. Vi har vært inne på det for tidligere. Ja. Det har ikke vært noen topprestasjon i Alta, men han leder 3-1, så ja. Man skal gi honnør for det. Altså. Man må ikke bli sånn at man blir kanskje forventningsfull når det kommer et lag på nedre halvdel av tabellen, så forventer man at Alta skal feie over dem, og det gjør man ikke spillemessig, men man gjør det i målprotokollen, og det må vel være viktigst, kanskje det. Ja, nå er det ikke det over det heller, da, men det er klart at leder 3-1, sånn som kampbildet har vært, så det er klart at har man noen kvaliteter som er fint å ha i et lag. Svein Ove ser fint over mot høyre til Nordby, så er Nordby der. Så har han Kristian Reginiussen med seg. Du ser det som Alta kontrollerer litt av det her. Kommer en dårlig passning igjen. Kommer Harstad fint på høyre siden. En fin passning over til Simon Johansen. Så utfordrer de Markussen, eller utfordrer Rikardsen på fart, og det er bare tull for ingen som springer fra Rikardsen, men så kommer Andreas Markussen og slår den til innkast for Harstad. Helt på høyde med Alta sin 16 meter, kommer et innlegg inn i feltet der, og så er det Rikardsen som feier den utover til nytt innkast for Harstad. Passerer 84 minutter nå, 6 minutter igjen pluss tillegg, Alta leder 3-1, Harstad har ballen og presser oppover. Hjemover, hold opp, stopp han!
Espen Jonsen gjør en fin jobb der til Svein-Ove Thomassen som slår tilbake. Og det, jeg har ikke sett så mye rare altapasninger i 2013. Nei, det har vært mye rart igjen. Det Svein-Ove der som slår den helt meningsløs bakover. Og det Der er det Harstad-spiller Chapi, Edmund Chapi, som slår den i bak dørlinja til utspill fra Altas målvakt. Polske Lukas Jaroszynsk, som gir helt klar beskjed til gutta. Vi skjerper oss resten av denne kampen. Det er stille på tribun. Folk ser nok det samme som oss, at det her ikke bare. Nikolaisen, hva gjør du? Du slår tilbake til Mathisen, til Jonsen. Alt har kjøret på venstre sida. Rikardsen, har du spillet foran mål? Lite. Du har Svein-Ove Thomassen bak deg, og så får Alta innkastet. Svein-Ove, han er litt lur der. Han trør litt på ballen, så lar han dem bare spenne den utover sin linje. Ja, klart, nå er det fire minutter igjen. Man leder med to minutter. Det er ikke noe vits å ta noen ekstra sjanser. Det er bare å ta de kastene man får, og ja, sånn som det er frispark der. Ja. Og frispark, det er rutinert. Alta får frispark altså. Ja, 17-18 meter fra dørlinja. Svein-Ove Thomassen, skal han slå det? Nei da, han overlater den bare til fast mann som slår frispark og corner. Han heter Håvard Nome. Håvard Nome som skal svinge den innover. Alt har mye folk inn i feltet. Er det noen som er god nok til å hedde den i kassa? Det er i hvert fall en Harstad-spiller som er god nok til å hedde den utover. Alt har kommet på høyre sida igjen. Og så blir det Nordby som kommer fra offside, for han slår den passningen litt tidlig, Martin Mathisen der kanskje. Ja, jeg ser noen på tribunen der som reagerer, men jeg satser på at det var riktig. Det bruker å være riktig når man kommer. Men der ser du alt av knekken koden også. Det, i første gang så var den største trusselen, det var jo alt av sine egne dødballer, altså den offensive markeringen. Man lå begge to bak Harstad-spilleren, så de avklaringene som kom og havnet på en Harstad-spiller. Nå plukker alt av opp de avklaringspassningene. Kan Jørgen Rikardsen bare skjerme den? Han er sterk som en bjørn, Rikardsen. Men denne gangen gjør han en liten mist der. Men Andreas Markussen får tak i ballen når han slår den utover. Kan Svein-Ove Thomassen slå en fantastisk passning til høyre? Akkurat det han gjør. Ingen i verden slår så gode passninger som han over fra den posisjonen der. Kommer Martin Mathisen, hvis du Mikko Måsø kan tenke deg å slå den ballen utover. Så får Alta en sjanse der, og Svein-Ove Thomassen finte, og så heddes de inn til keeper. Jeg synes det er en dårlig valg av Mikko Måsø. Håvard Nome står helt alene der, og får opp blikket og spiller den til Håvard Nome der. Mikko Måsø med gjorde det samme i forrige kamp, han ville ikke spille da heller. Når han kom inn i forrige kamp, så driblet han og gikk rundt seg selv, og spiller ikke på den naturlige valg. Ja, han skal slette ballen på ett touch til Håvard Nome der, som kan gå inn, han kan gjøre hva som helst der. Og, men nå så, vi ser videre, nå er det Harstad som er oppe, det Chapi, så slår de utover. Nå kommer det et skudd fra nummer 9 her. Skyttes det der i rumpen på Mathisen. Det er ikke noe frispark. Det får ikke frispark. Harstad-spilleren. Chapi, får du deg en corner der? Nei, det gjør du ikke. Du får deg et innkast til Jørgen Rikardsen som gir det. Vi ser gang på gang at Jørgen Bakke prøver å komme til avslutningen, men han klarer ikke det. Klarer du, Rikardsen, å komme deg og blokkere eventuelle skudd? Kommer det fint til høyre, og så klarer Alta å avklare i første omgang. Så klarer, ja, fin ball fra Magnus Nikolaisen til Mikko Måsø. Mikko Måsø, hva gjør du? Du ser på ballen, spring nedover mot cornerflagget. Overstegsfinte, det er mot dørlinja, og så blir du taklet, og det blir utspill framover. Ikke lurt, for å si det mildt. Ja, det blir sånn at hverken fugle, går han for å drøye tid, eller går han for å slå et innlegg, jeg blir ikke klok på det der, så det drøyer du tid, så springer du ikke så fort du klarer. Nei. Hvis du ikke er lengst mulig unna, helt ned til cornerflagget der. Der går Håvard Nome i hvert fall ut og får hedda ballen til utspill. Men nå har vi spilt i 89 minutter, alt har ledet 3-1. Og det ser ut som det går mot en hjemmeseier, men kampen har nok vært litt jevnere enn målskålen ser ut til. Altså, resultatet, altså vi skal ta og vente litt enda, det er ikke avgjort der enda. Det
kommer Lukas Jaroszynski fint ut. Det Andreas Markussen i samarbeid med Kristian Reginiussen som får roa ned. Vi er i kampens siste ordinære spilleminutt. Vi kommer også kan slå ball, og så blir han taklet, og det blir frispark i Alta. Du kan den bare roe litt ned for å la tida gå litt i gang. Altså resultatet lyger jo ikke på den, altså det er sjelden at det lyger, altså, for det har jo vært en gjennomgangsmelodi for Alta i de jevne kampene. Så har man spillere som trenger få muligheter for å score mål. Og klart om du har 3-4 sånne på et lag, så blir det en god del poeng av det. Du vet at det kanskje den giftigste spilleren vår. Fred-Ove Thomassen, han et eventyr av en fotballspiller. Han lurer vekk en Harstad-spiller, og så ser han opp hvor keeperen står, og så låter han den i motsatt hjørne. Det står 4-1 i denne kampen her, og vi har spilt 90 minutter på, og vi på overtid. Så ser resultatet så fantastisk bra ut, Øystein. Så vet vi hvor alt det har slitt i denne kampen. De har aldri slitt så mye tidligere på de her kampene. Ja, nei, men det er klart, det å ha en spiller som kan gjøre det der, altså det har ikke Harstad hatt i dag. De har spilt mye bra imellom, de har duellert bra, men det er klart, kampene avgjøres innenfor begge 16-meterne, og der har ikke tilfeldig at det blir sånn som det blir. Men jeg gir honnør til Harstad, fortsett med det dere har begynt på her nå, for det kan føre dem til å bli et veldig godt andresjonslag. Ja, så er Even Sjøgren kommet ut på banen. Så er Ove Thomassen, se på han! Han smiler når han kommer ut av banen! Han får oss applaus av Rune Deppvik og resten av hele hallen her. De flirer litt i gang til han. Jeg ser på benken til Alta. Jeg er også nødt til å smile, Øystein, for det var dagens høydepunkt akkurat der. Ja, det er jo en kjempe. Han har jo overblikk, og ikke minst så har han jo kvaliteter til å kunne gjøre det der. Og til dere som ikke vet hvem han er gravemaskinkjører fra Kronstad i Alta. Han er ekspert på å kjøre gravemaskin. Han har ferdigheter som er høyt tippeliga nivå på det han er god på. Så det visste han i fjor i Adeccoligaen også, når han hadde de dagene der. Det var vanskelig å gjøre. Og så sa han en lur ting her i forrige sesong. Hadde han vært halvparten så god å spille fotball som han er å kjøre gravemaskin, da hadde han vært en utrolig god fotballspiller. Ja, ja, ja. Alt har den der muligheten, Nico Måse. Bringer ballen denne gangen ut til høyre. Tar med Harstad-spillerne på løpetur, og det er klart at han får frispark der, og det går bra av Mikko Måse. Så spiller han et gult kort på en Harstad-spiller i tillegg. Ja, han satser frisk der. Han kunne også tatt med seg spillere der og funnet seg en ny posisjon. Så det er kanskje der Mikko Måse har det meste, og det taktiske der, og hva som valg man til enhver tid skal gjøre. Det meste å utvikle seg på. Også en ung gutt. Ja, det var et gult kort på spiller nummer 20 på Harstad. Henrik Fjellstad. Nome skal ta corner. Han skal Nome tar og slår frispark inn i feltet, og så går alt av spillerne opp der. Det er masse Harstad-spillere. Ingen farlig situasjon for noen av de lagene. Det som han sier, det er jo Martin Mathisen som har slitt med en del feilpassning i kampen, som gjør det veldig, veldig bra. Så er det feil kast på Harstad-spilleren. Han trør inn på banen, viser linjedommer Johannes fra Hammerfest. Og ergo så er det alt av spillerne som får innkast i stedet for. Ja, det skal han høre, altså. Selv om det er lugg og man gjør feil, så ser du at han glemmer. Den tørre allikevel. Den tørre å prøve på nytt igjen. Og det så vi skal 4-1 hjem mot Harstad er et bra resultat. Ser at det er Even Sjøgren som jager Harstad-spilleren, og Alta får innkast. Ja, på høyde omtrent med Harstad sin 16 meter. Vi er godt på tilleggstida. Vi vet jo ikke hvor mye de legger til i de her kampene der, i og med at det er ikke noen sånne minutt-tavle som er her. Alta har tatt sin 10. seier i 2. divisjon avdeling 2 denne sesongen, og sin 13. seier totalt av 13 spilte kamper i hele sesongen, inkludert de her tre cupkampene. Det har aldri skjedd tidligere i historien, i Altas historie i hvert fall, som inneholder masse sesonger i Adeccoligaen, at det her har skjedd. Skal vi se om Nico Måse får en scoring. Espen Jonsen kanskje. Espen Jonsen skyter høyt, høyt over. Han prøvde å skru den i vinkelen. Og nå får Alta applaus, og det fortjener dem. De vinner denne kampen, sånn som du sier det. Ja, jeg har kanskje vært litt hard mot dem da, men frem til kampen, ja, det blir 3-1 der, så er det jo en tett kamp. Og også på 3-1 så er Harstad veldig mye med, men
Som igjen, det handler om å score mål, og det ikke tilfeldig. Det må man ikke slå seg om at det tilfeldig, at det blir sånn som det blir. Det ikke tilfeldig. Nei, det ikke tilfeldig. Vi skal se om det kan jo komme enda en til. Martin Mathisen roer litt ned, tar med seg... Der kampen ferdig. Andreas Markussen som må stå over neste seriekamp. Han på grunn av fem gule kort. Han er den siste mannen som er borte i ballen spillemessig. De har lov til å komme opp til oss trenere i klubben og fortelle oss hva de syns om kampen. Så vi skal holde det gående her. Hvis du skal oppsummere på din måte, Øystein, hva du sier? Ja, det begynner jo med at Harstad gjør en kjempetabbe i første omgang. Det er alt å ta ledelsen, og jeg trodde kanskje da at det skulle være med på å prege kampen. Gjør ikke det. Harstad er fullt på høyde og utligner fullt fortjent i 20. minutt med Simon Johansen. Så har Alta og Harstad hver sin periode i resten av første omgang der de er best. Jeg synes kanskje Harstad var hakket vassere enn Alta første omgang. Andre omgang begynner jo med at Magnus Nikolaisen skårer etter 40 sekunder. Og det er en gjenspillkamp helt frem til de siste 10 minutter når ja, Alta leder 3-1 etter 65 minutter med Svein Ove Thomasen. Det er gjenspilt frem til 10 siste minutter. Og fra da ut så synes jeg Alta var styrte butikken, og Svein Ove skår jo en fantastisk scoring på, til 4-1 som gjør at kampen er punktert. Men hun hører til Harstad. Kjempebra kamp på dem. For det er ingen bortelag som har gått så i strupe på Alta som Harstad har gjort i det her oppgjøret. Nei, det er ikke det. Men samtidig må jeg si at det er lenge siden jeg har sett det har gått så tregt i beina og hodet til Alta-spillere. Men allikevel må vi vinne 4-1 mot et såpass bra lag som Harstad, så er det et godt tegn. Ja. Jeg vet at Harstad sin trener... Så han var på vei opp her, så han... Arne Tore Jakobsen er på tur hit opp. Han kommer nok hit snart. Så alle Harstad-væringer i hvert fall får vite hva han syns om å tape 4-1 i Finnmarkshallen. Vi får se på det etter hvert, men i alle fall, selv om det klabber for Alta i dag, vi har jo sagt det hele tiden, så folk som ser kampen, de vet jo at det klager litt grann i starten, sånn at vi skal få treneren hit, det klager litt grann i starten. Hvis vi tar, får treneren til Harstad til å ta på seg det her, så skal du få komme hit, Arne Tore Jakobsen. Litt grann, altså dere taper 4-1. Men kampen er ikke sånn. Vi skal ta og få snudd der, ja. Ja, Jakobsen. Dere taper 4-1, men det var meget i forhold til spill og sjanser. Ja, egentlig ser det det. Det er vel... man ser vel litt kvalitetene på dem som har vært i Adecco i forhold til de guttene som vi har. De skårer på sjansene sine. De er nøye på, de, på den siste passningen og avslutningen som er viktig. Og så gir vi dem to veldig veldige mål først i første omgangen, og så rett i andre omgangen. Og det er klart at med et såpass godt lag som Alta er, så blir det avgjørende i dag. Ingen lag som har besøkt Finnmarkshallen i år har gått så hardt i strupen på Alta som Harstad. Harstad har fått masse skryt her oppe ifra i dag, fordi at de tør det. Men sluttsiffran blir 4-1. Dere har tapt med 3 mål. Ja, og det vil jeg tilskrive den kvaliteten som Alta har. Tross alt, om vi gjør en feil der i begynnelsen, så skal den settes, og den siste skåringen til han Thomasen er jo tatt ut av... Outstanding. Det er outstanding, og det er vanskelig. Keeperen står veldig på første, men en fantastisk skåring. Det er nesten så du får lyst til å klappe selv om det er motstander. Ja, det er lov å klappe selv om det er motstander. Jeg har jo sagt til folk i Harstad her, for dem som ikke kjenner han, han er gravemaskinkjører. Han kjører gravemaskin 5-6 dager i uka. Jeg vil tro at han er glimrende til å kjøre gravemaskin også, for han var bra ut på. Sannsynligvis. Er det her noe av det bedre dere har gjort i år, hvis man ser bort ifra at dere taper 4-1? Nei. Det er det som er. Vi er nok et lag som du sier, vi er offensiv og tøff i trynet og går aggressivt ut. Og så mangler vi kanskje den rutinen og også de ferdighetene til å være skikkelig på det akkurat det siste. Sånn at det her er sånn som vi spiller stort sett hver kamp. Vi har to dårlige kamper mot Gjøvik og sist mot Tønsberg, sånn dårlig da. Men ellers så er vi med og stort sett så styrer vi på hjemmebane. Vi spiller god fotball og det kommer vi til å fortsette med. Så vi tar det her som læring og så skal vi plukke enda flere poeng fremover for... som dere ser, det her er et godt fotballag. Det er bare at vi får marginene på våre sider, så blir vi å plukke masse poeng fremover. Dere har noen store sjanser i tillegg. Dere roper på et straffespark i tillegg. Dere kunne vært mye nærmere. Dere har kvaliteter i laget. Hvorfor har dere vunnet bare 2 kamper i år? Nei, det er litt som i dag. Det er litt å være klar i hodet når kampen starter. Vi slipper inn litt lett. Og så er det jo ofte sånn hvis du har litt, at det butter litt. Så er det lett å komme i en sånn trend. Så for oss er jobb knallhart. Det her må vi jobbe gjennom. Vi må liksom
bare fortsette å pace på, så til slutt så setter de to sjansene først, og så får vi det tredje, og da tror jeg vi kommer inn i en flyt. Så vi leter etter den flyten. Vi hadde den i treningskampene fra Tyrkia, da slo vi de fleste lagene. Vi slo Drøbak Frogn, vi slo Senja, vi spilte 1-1 på 90 minutter mot Glimt tidlig her, så vi leter litt etter den flyten som vi hadde tidligere, og den skal vi finne. Harstad-laget her rykker ikke ned, det bare å stoppe. Takk skal du ha. Takk for det. Ja, Øystein, vi har også fått Rune Repvik hit, og unge Repvik. Du skal få lov å komme, vi skal bare bytte litt scene her. Det kan hende, Rune, at vi har vært litt grann, for kritisk til Alta i dag, i og med at vi synes det klabba litt. Vi synes Harstad var god, så vinner dere 4-1. Hva synes du om dere selv, først og fremst? Ja, så først å understreke at vi vinner 4-1 er jo et godt resultat for våre del, men det her er en kamp vi er heldige i perioder, og Harstad spiller veldig bra i perioder, og hadde nok sannsynligvis fortjent det mer enn at de taper 4. Ja, dere har en par excellente mål, blant annet Svein Ove Thomasen sin den siste gravemaskinen kjører fra Kronstad. Det er nesten sånn, Harstad-trener sier, det er nesten at han også klapper der. Er det dere har som ikke de andre lagene har? Dere har noen spillere som er utover vanvittig gode? Altså. Ja, vi ser jo at det lugger veldig i spillet våres. Det er lenge siden vi på en måte har spilt så dårlig som vi gjør i lange perioder i dag. Og da er det godt at man har på en måte enkeltpersoner som står frem som Lukas i perioder i første omgangen. Og da selvfølgelig Svein Ove som skårer noen fine mål her. Og det er vi avhengig av å ha gode spillere som måtte stå frem og på en måte ikke lage klare å være der vi ønsker, så det er bra at vi har en sånn egenskap og har de typer. Dere har en litt tynn stall, det ser vi også. Nå må Andreas Markussen stå over neste seriekamp for sitt femte gule kort. Nå ser jeg at han står og diskuterer med dommer der borte på hyggelig nivå da. Hva du synes om at dere stadigvæk må ha spillere ute på grunn av kort og skader? Nei, det skader har vi kanskje ikke så mye av, men karantener det er ting vi må leve av. Vi får gule kort, og vi har pratet om det. Det gule kortet han får der synes jeg er strengt idømt. Ja, alt tyder på at han er først på ballen og spenner ballen ut over sidelinjen her. Så det er men det er sånn det er. Det må vi bare håndtere, og at han står over mot Fram Larvik, det er uproblematisk. Solberg og Regg kommer til å løse en sånn situasjon veldig bra. Dere står med 10 kamper på rappen i serien, 30 poeng. Det er nesten som man ikke tror. I tillegg så har dere vunnet 3 seriekamper. Dere skal ut i cupkamp først kommer onsdag. Er det der det kommer til å gå til icing? Nei. Ikke nei, det der? Nei. Det er sånn at vi ønsker å vinne fotballkamper, og det jobber vi hardt for hver eneste dag. Og dette borte mot Haugesund, det betyr at vi er nødt til å heve oss mange hakk i forhold til det vi gjør i dag. Vi er nødt til å prestere mye av det mot Hønefoss, for eksempel, og enda løfte oss enda noen hakk. Og hvis alle er på stasjon, så tror jeg vi kommer til å få en fin opplevelse mot Haugesund. Og så trigger det oss jo litt at vinner vi, så vil det sannsynligvis være en av de største sensasjonene i norsk fotball, at et andredivisjonslag går til kvartfinalen og slår ut et eliteserielag på bortebane. Og det er jo det er mye som trigger oss, og det er blant en av de tingene. Dere ser sliten ut i dag. Jeg synes mange av spillerne dere ser sliten ut. Det er usett vanlig mange feilpassninger. Ja, det skal snart bli godt med ferie, men for den tiden har vi 3 kamper vi skal prestere godt i, og Haugesund på onsdagen gleder vi oss veldig til. Nå får vi både mandag og tirsdag igjen, og inn mot kampen vi kan restituere og forberede oss godt, så det skal vi håndtere bra. 30 poeng, ingen i nærheten. Nei, og flere skal det bli. Takk skal du ha, Rune Repvik. Da skal jeg og Øystein Ersson bare fortest avslutte denne sendingen her, sånn at dere der hjemme kan få gjøre helt andre ting. Og Øystein, det har lugget litt for alt da i dag, men likevel, de vinner 4-1, hva man skal si. Hvordan skal man oppsummere akkurat det? 10 kamper, 10 seier da, seriespill. Helt outstanding, altså. Luka nå, det var 8 før denne runden, og nå er det 9. Man kommer til å ta ferie med, som serieleder, og en helt fantastisk, uansett hvordan det skulle gå i de neste 3 kampene, så er det en helt fantastisk vårsesong, så det. Men jeg er enig, det har lugget litt, men poengene er sikre i boks, man går hjem med en god følelse, og og så ikke si mer enn det. Nei, det neste helg så er det Fram Larvik her. Ja, det er igjen en god motstander som kommer, som hadde litt startvansker, men som har spilt uavgjort mot Raufoss i går og hadde mange sterke resultater. Et lag som var tippet som en outsider til opprykk. Så det er igjen det. Håper det blir mer folk. Og ja, spiller uten Andreas Markussen, men forhåpentligvis Mats Frede Hansen rister av seg den hodesmellen han fikk. Så
Seger er tilbake. Satser på det. Takk skal du ha, Øystein Ersson. Så minner jeg om at for dere som har muligheten å høre på Radio Alta, så er det fotballsending fra klokken 17 til 18. Vi skal gå gjennom denne kampen. Rune Repvik skal være med i studio, sammen med en mann som kjenner Finnmarksfotballen veldig, veldig godt, Vidar Jonsen. I tillegg, så dere som ikke kan høre oss på direkten, dere kan høre oss på altaposten.no. Gå inn der, klikk på Radio Alta, så kan du høre alt fra denne kampen her. Vi sier ha det. Vi høres igjen senere.